Det som jeg synes er enda mer skremmende, det er jo at det har brukt tre forskjellige kjern som de har brukt, men ett av de kjerna heter skomakerkjern. Og hvem er det som spiller skomaker? Det er jo Henke Kalse. Velkommen til episode 3 her på Norsk Film er. Det her vi velger en norsk film i hver episode som vi snakker om, scene for scene, og analyserer om scenene og skuespillerne. Det nærmer seg slutten av året, og det er nytt år, og da passer det jo godt med en norsk klassiker, altså det er da De dødes kjern fra 1958 som vi skal snakke om i dag. Jeg sitter ikke her alene, jeg har med meg Robert. Hei hei. Hei, hei. Tusen takk. Vær så god. Pleier du å ha noen nyttårsforsetter når det er nytt år? Mitt nyttårsforsett pleier jo stort sett hvert år å være å lese flere bøker. Ja, greier du det? Nei, jeg ser flere filmer. Ja. Det er det som er problemet her. Men denne gangen så har jeg følt at jeg har gjort begge deler da. Ja. Gjennom denne filmen, i hvert fall. Ja, ok. På den måten, ja. Ja, som nevnt så er det jo De dødes kjern som vi skal snakke om. Er det en film du har hørt noe om fra før? Ja, jeg har jo hørt noe. Så at den er basert på André Bjerke for eksempel, og André Bjerke har man jo en kjent person i litteratur, så det, ja. Han har man jo hørt om, men det har jo stort sett gått meg litt sånn hus forbi, og vanligvis har jeg kanskje ikke, det er ikke den filmen jeg har gått for å se, men for, det begynner jo nå, det kan godt være at det er rundt 10 år siden at jeg drev og studerte dette greiene her, og da mener jeg husker at dette var en av filmene som ble trukket fram litt grann da. Ja, det er jo en av de større klassikerne i norsk filmhistorie. Absolutt, absolutt. Så, og jeg har det litt som deg at dette her er en film som man har hørt navnene på, sånn blitt gjentatt sånn, i visse sammenhenger, og så har man på en måte hørt at det er en skrekkfilm og det er sort-hvit, men utover det så har ikke jeg hørt så veldig mye mer om den, annet enn at dette her er en klassiker da. Filmen som vi velger i dag har jo også en del kjente skuespillere, blant annet Henk Kolstad. Og Inger Teien er jo, noen kjenner jo kanskje stemmen igjen. Hun har jo en liten bitte rolle i De dødes kjern. Og så er det da Per Lillo Stenberg, hvor sønnen kanskje er mer kjent enn faren, i hvert fall for vår generasjon. Absolutt, absolutt. Han er jo da far og også låtskriver i De Lillos, Per Lillo. Ja, eller sønnen da, altså Lars. Lars ja, Lillo Stenberg. Ja. Eller er faren også låtskriver? Ja, jeg mener det. Har ikke de skrevet sammen? Okay. Ja, men da lærte jeg noe nytt i dag. Men det skjedde jo andre ting i 1958, altså av filmer og, som kom ut på kino. Har du sjekket litt ut av hva som rørte seg i verden da? Ja, det har jeg jo gjort, og det er vel få år som har vært viktigere og større for filmens historie enn 1958. Mm. Hvert tiende år, er det ikke det omtrent, så blir det jo kåret hva som er verdens beste og mest innflytelsesrike film basert på hva regissører og filmkritikere over hele verden mener. Og da er det at BFI med Sight & Sound tar og kårer da den beste filmen gjennom alle tider. Og den filmen som alltid har ligget øverst er jo Orson Welles sin Citizen Kane. Men i 2012, som da var siste gang man tok og gjorde denne undersøkelsen, som da også er den største undersøkelsen noensinne, innehold flere, så var det en film fra 1958 som toppet, som da nødvendigvis ikke var Citizen Kane. Og det er jo Vertigo, ja. Filmen til Alfred Hitchcock, denne geniale
filmen om denne mannen som da lider litt grann av vertigo da. Ja. Det er vel regnet som en slags film noir, eller i hvert fall sånn slutten av film noir-perioden har jeg i hvert fall lest meg til. Vertigo? Ja. Ja, riktig. Ja. Det er jo en slags mysterie, drama, thriller. Det er egentlig alt på en gang, og det er jo kanskje ingen filmer som har hatt så stor innflytelse på regissører i ettertid som da denne filmen. Og Alfred Hitchcock da. Så det er jo da den største og viktigste filmen fra 1958, men jeg kan nevne et par ting til. Ja. At det var da filmen Gigi, som vant for beste film og også beste director med Vincent Minnelli, som vant da det året for Oscar. Beste mannlige skuespiller ble David Niven, og beste skuespillerinne ble Susan Hayward. Ja. I da det 31. Academy Awards da, som hedret 1958. Og det forteller vel kanskje litt om at hvordan Vertigo senere har kommet og liksom tatt verden i etterkant, mer enn der og da. Ja. Jeg kan nevne et par ting til også. Jeg nevnte jo Orson Welles for eksempel. Og du nevnte jo film noir. I 1958 så ga han ut Touch of Evil, som er da en film noir. Hvor han leker da med film noirens retningslinjer og gjør det på en helt superb måte da. Så 1958 er et strålende år. Jeg kan nevne et norsk film også, en komedie fra 1948 laget av Edith Kalmar som heter Lån meg din kone. Ja, er ikke det Leif Juster som er med den, eller? Det tror jeg ikke. Elsa Lystad er faktisk der inne. Ja. Men det er vel Tore Foss som er hovedpersonen der. Akkurat. Og Vigdis Røysing da, som spiller kjempebra. Ja. Men Lån meg din kone, også et lite frempekk kanskje til hva som kommer litt senere i denne podcasten helt mot slutt. Hvis man utvider litt sånn, hvis man tenker 50-tallet som 10 år, og tenker hva som kom ut av film, så har vi jo også Kon-Tiki, altså den norske dokumentaren om Kon-Tiki som Thor Heyerdahl selv laget. Den kom vel ut i 1950, og det er vel Norges eneste film som har fått Oscar, stemmer ikke det? Det er kanskje en til som har fått. Jeg trodde vi hadde fått et par stykker, egentlig, men det er fullt mulig. Det er ikke så ofte vi i det hele tatt havner på Oscars shortlist over filmer eller nominerte. For å tease kanskje med vår neste film for neste sending, så er det jo sånn at jeg nevnte jo Edith Kalmar, og denne har med Edith Kalmar å gjøre, som da lagde film i 1958. Men ikke bare det, dagens regissør hadde også ansvar for filmografien, eller kinematografien i filmen som kommer neste gang. Kåre Bergstrøm altså. Så her har vi en link til dagens film. Ja. Og du nevnte også, for så vidt, film noir. Det er enda en link. Ah, det er spennende. Jeg liker denne sjangeren. Ja, det er mye spennende der også. Vi er også på sosiale medier, altså Facebook. Kan du gå inn og like oss og legge igjen kommentarer på hva du syns om filmene våre? Ønsker du å lytte på våre episoder, så kan du gå inn på www.norskfilmer.no. Der finner du da alle våre episoder som du kan lytte på, og selvfølgelig også alle andre plattformer som Apple, Google og Spotify. Vi bare minner om at vi spoiler filmen, så hvis du ikke har sett filmen fra før, så anbefaler vi å pause podcasten nå, og så se filmen, og så høre episoden etterpå. Eller så kan du jo høre podcasten nå, se filmen etterpå, og tenke, vet du hva, filmen ble mye bedre nå. Men du, Lars, nå burde vi jo starte på denne filmen her, og dette er jo en gammel film, så hvorfor i verden har du valgt en sånn gammel film? Du, jeg liker veldig godt sort-hvit filmen, jeg har sånn veldig forkjærlighet for det type medie, og så er jo dette her Norges første skrekkfilm. Så kan man jo diskutere om dette her egentlig er en skrekkfilm, eller om det er mer en krim. Det kan vi jo komme litt nærmere inn på etter hvert, men jeg synes dette her er en interessant film sånn sett i norsk filmhistorie sammenheng.
Og så er det jo også det at filmen har jo vært en inspirasjonskilde til senere filmer i samme sjanger. Altså, vi tenker jo da på Villmark og Fritt vilt, som er, jeg vil si, sterkt inspirert av De dødes tjern. Du har jo også bøker av Knut Nærum, Døde menn står på ski, som er en parodi da, på påskekrim og skrekksjangeren da. Han sier jo selv at han er jo inspirert av denne filmen, eller boken også da. Det var litt morsomt at du sa, for det visste jeg ikke, men jeg har jo lest boka av Knut Nærum, og egentlig alle disse Obront Kvist-bøkene, og leste den titlen, eller leste boka, så tenkte jeg, jeg har hørt det navnet et sted før, men det var jo ikke navnet jeg egentlig hadde hørt før. Det var jo denne filmtitelen, De dødes tjern, som jeg hadde hørt før. Som nevnt så er jo boken da gitt ut av André Bjerke, men under pseudonymet Bernhard Borge, som også er da karakteren i denne boken, eller filmen. Og André Bjerke spiller jo også selv i filmen, som denne her redaktøren eller journalisten Jon Mørk. Var du klar over at han Bjerke selv var med i filmen? Altså det har jeg egentlig fått med meg. Ja. Men det er jo litt grann artig da, at du sier at han ga den ut under navnet Bernhard Borge, og er da selv personen som blir spilt av Henke Kolstad, mens han selv spiller en annen person. Ja, og det tenkte jeg jo også akkurat litt på. Altså, at dette her er jo nesten en slags... metafilm er kanskje ikke det riktige begrepet, men det her at han, Bjerke selv, er en karakter og så ser og spiller mot sitt eget alias, er jo egentlig litt spesielt, altså nærmest sånn ut av kroppen opplevelse, altså det at man betrakter sitt eget alias som går rundt i en scene, går og står og snakker, det er jo litt sånn spesielt altså. Ja, han spiller jo Gabriel Mørk i denne filmen, som da er en forfatter som er med på denne hytteturen. Mens Henke Kolstad, nå er jo Henke Kolstad en strålende skuespiller og veldig, veldig godt kjent og likt i alle år. Men det å ha liksom personen som har skrevet boka, skrevet manuset til filmen og alt mulig hengende over deg på settet, og så skal spille, og som også er superduper kjent, og skal spille ved siden av deg, og du skal spille han. Altså, ja. Henke Kolstad skal spille alias, liksom. Ja, Det gjør det. Det setter nok et lite trykk inne på settet, men jeg regner med at det er noe Henke Kolstad bare børstet av armene, altså. Ja, jeg er litt usikker på hvor... Han var jo nok kjent den gangen, men hvor kjent han var, altså hvor ny skuespiller han var, det er jeg faktisk litt usikker på. Altså, Henke Kolstad. Henke Kolstad har jo holdt på siden 30-tallet. Ja, så han var jo godt kjent. Ja, han hadde sikkert spilt en 10-15 filmer da, allerede innen den tid også. Bare sånn liten bemerkning, altså, vi snakket om den her karakteren, altså Jon Mørk. I filmen så heter han Jon Mørk, men i bøkene så heter han Gabriel Mørk. Så det er, de har jo byttet litt navn, noen av karakterene. Boken også har jo et tema som kommer inn på det her med psykoanalyse og litt sånn okkultisme er jo også et tema som Bjerke selv var litt opptatt av, spesielt psykoanalysen og det her med drømmetydningene, og det er jo samtale som ofte dukker opp i filmen. Psykoanalyse er jo, kort fortalt, er det jo en metode som innebærer hypnose for å avdekke glemte opplevelser eller fortrengte følelser og så videre. Det var jo noe som på en måte var litt i tiden den gangen. Jeg kan jo nevne det at Tom Egeland, som er en kjent norsk forfatter, har jo beskrevet André Bjerke som mørkets mester, og en person som i hans bøker, da, i André Bjerkes bøker, så går liksom da, følge Tom Egeland, så går det gåtefulle og det rasjonelle, det går på en måte hånd i hånd, og det er liksom, man er ofte litt usikker på hva som egentlig er fakta, hva som egentlig er fantasi, ikke sant? Og det at det er at man tukler med det okkulte, det stemmer nok i sterk grad.
Ja, men da kan vi bare begynne med filmen. Du hadde noen tanker rundt åpningen, Robert? Ja, egentlig så er jo det en teknisk bemerkning. Og det er jo helt i åpningen her, så panorerer jo bildet over da dette dødes kjern i noe som på en måte skjer i filmer fra 50-tallet, at man begynner med en slags type rulletekst og presentasjon, en veldig treg begynnelse som man ikke i dag finner igjen vanligvis i filmer. Og det som det står da, når du starter, du er bare et par sekunder inn i filmen, altså kanskje 10 sekunder inn i filmen, så står det en film i Agascope. Ja, hva er det for noe? Som da er. Agascope er da altså det mediumet som ble brukt for å fange bildene, altså filmoptikken til den som ble brukt for å filme da De dødes kjern. Og dette er jo da en optikk som ble funnet opp og laget og produsert av et selskap som heter AGA i Sverige. Og bare noen få år før da denne filmen her kom da. Og det er laget visst nok i Sverige da 17-18 filmer som bruker dette her. Den mest kjente kanskje er en film som heter Gorilla. Jeg vet ikke om du har hørt om den, men den er da en slags type dokumentardrama hvor de reiste ned til Belgisk Kongo og drev og filmet. Oh, ja. Så det kan umulig ha vært veldig trygt. Men det som gjør det enda litt mer spesielt er at disse Agascope, om jeg har forstått det riktig, så er det en type cinescope-aktig type, cinemascope-type linse, som er da en svensk versjon som svenskene lagde for eget bruk. Oh, ja. Og at denne, altså i 1955 skal den ha blitt laget av en kar som heter Evert Aulin. Og dette er samme type linse som du da skulle bruke både på kameraene og prosjektoren i etterkant. Men det som er litt morsomt er at de linsene kunne du ikke kjøpe. Så du måtte leie de av selskapet som hadde laget de. Noe som åpenbart da Kåre Bergstrøm har gjort. Og Kåre Bergstrøm, han er jo egentlig ikke norsk. Han er jo svensk fra Värmland, selv om han bodde masse i Norge og var masse i Norge. Men han har åpenbart hatt kontakter med den svenske filmindustrien og fått tak i da high-tech, en helt nytt typ linse, som ble brukt da for å lage denne filmen. Så den var liksom høyt teknologisk når den kom ut. Og det kan jo være greit å nevne at disse linsene, som ble produsert på 50-tallet, ble brukt hele veien opp i 80-tallet, og man lagde knall kvalitet selv på 80-tallet med disse linsene. Så det er strålende linser som har blitt brukt for denne filmen. Interessant. Det var bare en liten sånn sak på akkurat det første, for når det stod, de var liksom så stolte av at de brukte Agascope, virker det som, når du ser filmen i starten der. Ja. Det var ikke jeg klar over, altså. Det som jeg legger merke til er jo at du ser jo kjerne, som er en frempek på eller hvor handlingen skjer, med vannliljene og skogen. Og musikken er jo også en ting som jeg legger spesielt merke til her. Altså, den har en veldig sånn spesiell klang og litt sånn, den er litt skummel. Den er litt skummel allerede der og da, og du skjønner jo veldig tidlig nå hva dette kanskje kommer til å begi seg ut i da. Men vi hopper jo rett inn i en leilighet hvor Bernhard og Sonja sitter, og det her må vel egentlig være etter hele filmen, altså etter at de har vært på hytta, for her sitter jo Bernhard og diskuterer om en bok han skal skrive, altså en kriminalroman. Oppfatter du det på samme måte? Det gir i alle fall full mening at det er tilfellet. Fordi det står jo i introen at det er Bernhard Borge som har laget boken, akkurat sånn som du drev og snakket om i starten. Og at han da sitter der og sier at han nå skriver han denne fortellingen ned. Ja, for de begynner liksom å mimre og tenke tilbake igjen, og så får vi da et flashback. Ja, det får vi jo da på toget. Men før det så refererer jo han Bernhard til et Ibsen-dikt som heter da «Med en vannlilje», som også er et frempek på filmen, for det er jo mye vannliljer som dukker opp senere. Og det er jo, dette er diktet om vannliljer da, hvor det står et eller annet at det er noe ukjent og det er noe skremmende og
altså man skal passe seg for det ukjent. Det er i alt 6 personer som er på vei oppover, og de snakker om, det er broren til Lillian som har reist opp dit på forhånd, som hun ikke har hørt fra, eller hørt på fra en stund, og er urolig på grunn av det. Lillian virker jo å være en urolig sjel i det hele tatt. Litt lett for å bli oppskakket. Og... oppskakket, ja. Ja. Og ettersom jeg forstod det også, så var da denne Bjørn Werner, da, sendt, som er Lillians bror, ja, hadde reist opp og egentlig vært på den hytta en god stund, tror jeg. Og så driver de, og som venner flest, liksom, driver med lett banter, skal vi si det, i togvogna. Hvor de liksom, de tar og tuller med hverandre og sier, ja, du er ikke mye til forfatter, du, liksom. Og, ja, ja, ja. Sånn type. Og det som jeg synes er litt artig her, altså André Bjerke da, som spiller Jon Mørk, han er jo, altså det kommer ikke så veldig godt ut hva han egentlig er, men at han jobber i et magasin, om han er redaktør eller journalist, det vet jeg ikke, men det er i hvert fall, han skriver i hvert fall om bøker, altså anmelder om det, og det er jo litt artig da, siden han selv er forfatter som skriver bøker. Ja, selvfølgelig, ja, riktig. Han spiller jo en karakter som er på den andre siden, altså av den bransjen, kan man si da. Lillian føler jo her at det er et eller annet som er galt, siden hun ikke har hørt noe fra Bjørn. Og det viser seg at hun og Bjørn er jo tvillinger. Og da får vi et nytt flashback, hvor de da er tilbake i Oslo, hvor da Lillian og broren står ute på gata, og hun spør om ikke han skal komme opp og se på et maleri. Men Bjørn kan jo ikke komme opp fordi han skal på noen møte eller noe sånt, stemmer ikke det? Det stemmer nok. Jeg tenkte litt på dette med hva i all verden Lillian drev med. Ja, så tenk på sånn, ja, jobb og sånn. Ja, jeg tror at det er hennes arbeidssted. At hun er kunstner på et vis. Eller at hun gjør noe kunst. Ja, altså det kan godt hende at hun er noe kunstner, men det er jo hennes private bolig, er det ikke det? Jo, det er mulig det, altså. Og dette var jo liksom sent på ettermiddagen. Men det er en del inni den scenen hvor hun setter seg ned og hun sklir ned inntil kjøkkenbordet, matbordet, når han, Bjørn da åpenbart skulle ha kommet. Ja. Og der så er det en knust kopp med en kaffekanne eller en tekanne eller noe sånt oppi den koppen på bordet. Hun knuser vel tekannen, gjør hun ikke det? Ja, gjør hun ikke det da? Altså... ser vi det, at hun gjør det? Jeg tror ikke vi gjør det. Jeg så det i hvert fall på min utgave. Da, for hun skjenker opp noe te eller kaffe til seg selv, og så setter hun denne tekannen ned, og så knuser den eller et eller annet. Om det er sånn øyeblikk hvor hun føler at det er et eller annet som har skjedd med broren, at det skal på en måte illustrere et eller annet der. Ja, riktig. Riktig. Fordi det er jo klokka som begynner å tikke, og da skulle han sikkert vært der klokken da og da. Ja, hun... Og da knuser hun koppen i forfjamselse. Ja. Det er jo et veldig nærbilde av hvordan hun knuser denne koppen. Ja, ja. Og jeg føler jo det forteller noe om da hvem denne Lillian er, at hun er denne personen som tar seg veldig nær av lyder, følelser, at ting ikke er som det skal være, at hun lett lar seg, jeg vil tippe hun lett lar seg rive med også, ja. Fordi at hun er liksom dette følelsesmennesket. Da. Hun virker jo ikke som at hun er veldig sånn utagerende heller. Altså, hun er veldig, virker veldig sånn innersluttet da. Ja, riktig. Men hun er jo åpenbart en, altså, jeg vet ikke, drømmene kanskje, altså jeg vet ikke, sånn angstfølelse, drømmene, den følelsen der får jeg liksom hele tiden, og det er liksom det at når det kommer en sånn skarp lyd, da skjer det noe, ikke sant? Ja. Og at det er litt sånn, også senere på hytta, og liksom knirker i gulv og alt, det er skummelt, ikke sant? Men det er klart, du må jo ha en sånn karakter, Ja. Jeg vet ikke om dette er bare på grunn av denne, altså broren. Jeg tviler på at det er bare på grunn av at broren er borte, eller han mangler å være borte bittelitt grann, eller et eller annet sånt. Ja.
det som slo meg litt var jo hvor passiv hun egentlig er. Altså, det virker ikke som at hun gjør så veldig mye når hun er hjemme, eller det virker som hun bare går rundt og venter og venter. Dette er jo 50-tallet da. Det er ikke så unormalt å tenke seg at hun var hjemme. Ja, altså, at hun er hjemme, altså, men man pleier jo som regel å gjøre noe hjemme også, tenker jeg. Ja, hun er ferdig med husarbeid, og så har hun malt ferdig, og nå har hun laget middagen, og liksom så kommer den aldri. Ja, det er sant det. Men i hvert fall tiden går, og det er en halvtime senere enn det som Bjørn i hvert fall har antydet at han skulle komme, så ringer du jo på, ja. Og der står jo Bjørn, eller Per Lillo Stenberg, som han heter. Er det ikke det? Jo, det er jo han, det er han, det er han som spiller broren, ja. Så han dukker jo opp og har jo vært, eller han er jo skadet i hodet, og hun blir jo litt forfjamset over det. Ja, det er naturlig. Og han forklarer jo at han har vært i en ulykke og kjørt på en buss, eller en buss har kjørt på han, jeg vet ikke helt hva som egentlig skjedde der, det ser vi jo ikke. Her så lærer vi i hvert fall, eller vi skjønner jo i hvert fall at Lillian føler når broren er i fare, og at hun føler en viss angst og redsel på grunn av det. Neste scene så er vi jo da i skogen. Ja, vi får jo bare en sånn klassisk sånn transition-scene med tog som viser at vi er tilbake ved toget, og at de er nå kommet seg inn i skogen. Ja, og det som jeg tenker på, det er at her bruker ikke tid på å vise scener fra noen togstasjon eller annen sånn at de er på vei inn i skogen. Her er vi rett i skogen fra toget, rett og slett. Ja, dette skal vi kunne tenke oss til da. De er jo på vei mot hytta, og det er sent. Ja. Og i den togscenen så driver Lillian og driver og snakker om at hun har hatt noe angst altså, i de siste dagene. Ja. Så dette her er jo litt med det du sier om denne connection med Bjørn. Da. Dette er jo Bjørns hytte de skal til. Og er det tvilling-connection som det heter? Jeg vet ikke. Ja, det er jo kanskje det de prøver å få fram her. Da. Jeg tror det er jo altså, at det er det. Dette her er jo da litt grann ekstra interessant for den ene personen inni denne togkupen, Kai Bugge, ja. Som da er psykolog. Og jeg tror jo det at selv om de kanskje ikke er så tydelige enda, så blir det litt tydelig etter hvert at han syntes det var litt ekstra spennende å høre om denne connection der. Ja, så er vi ute i skogen, altså, som du sa, at vi hopper rett inn i skogen, og de står og ser inn på denne flotte hytta oppe i Østerdalen. Ja. Skikkelig klassisk norsk fin hytte med gress på taket, og vi kan, selv om det er svart-hvitt, ikke sant, så kan vi skimte hvor fantastisk vakkert det er der med knallblå himmel og grønt gress, og det er hvite vinduskarmer, og nei, det er riktig fint. Ja, og de tror jo at de skal møte Bjørn, men han er jo borte, og det er ulåst. Ja, sjokk, sjokk. Bombe. Så de kommer seg i hvert fall inn, og her er jo musikken igjen sånn fremtredende. Jeg er sånn som legger ofte veldig merke til musikken i filmen, for jeg synes det på en måte er en karakter i seg selv, og det er jo ikke et unntak her. For her er det jo på en måte noe skummelt som kommer til å skje snart, eller senere. Ja, de legger jo veldig opp til det, ikke sant? De sier jo det at det er jo ikke noe lys i vinduet og bla bla bla, ikke sant? Ja. Og det er helt klart at når de står der ute i skogen og liksom musikken kommer og sånn, så skjønner vi at det er noen muffins her. Men det har jo ikke denne Bernard Borge noe tid å vente på. Han leverer jo en av filmens mest upassende, i hvert fall dagens standarder, kommentar. Når han sier da, kom av kjæring inn og kok. Ja, han vet hvor skapet skal stå. Ja, til kona da, til kona som da Sonja. Sonja. Ja. Og hun smiler da like glad, ikke sant? Det forteller noe om datiden. Ja, ikke sant? Det er jo litt med datidens kjønnsroller da. Ja, nei, det er en artig liten på en måte gufs av fortid da, kanskje, kan ja, du si. Men likevel, den ble jo godt mottatt, altså det virket å være litt sånn spøkefullt, ikke sant? Ja, jeg tror sånn, det. Ja. Det var ikke sånn, kom og gjør, ikke sant? Altså, det var liksom litt spøkefullt. Ja, det er litt sånn som man spøker litt med på den måten i dag også. Altså, man sier det, men man mener kanskje ikke helt. Nei, men for man mener jo strengt at ikke. Så lensmannen sier jo at han må dra i løpet av kvelden, men blir i hvert fall til middagen. Du nevnte jo
fritt vilt at den var inspirert av denne filmen. Og det tenkte jeg litt på når jeg satt og så inn i den hytta. Det er ikke sånn at hytta er veldig lik, sånn sett, men det var liksom den samme feelingen du fikk når du var liksom inne i dette almenrommet da, midt inne i hytta. Ja. Ja. Og at jeg følte liksom at jeg satt og ventet på at det kom til å skje noe, ikke sant? Men jeg visste ikke helt hva jeg ventet på. Altså, du har jo mange elementer som er ganske like i villmark eller fritt vilt, da. Nå så jeg den her villmark for ikke så veldig lenge siden. Altså, det er en gruppe som skal inn i skogen, inn i en hytte, det er et kjern. Altså, det er mange likhetstrekk, da. Men denne politimannen som du nevnte, ja. Han var jo ikke med på togturen. Nei, for han møter jo de på togstasjonen, eller det er i hvert fall det en av de nevner, at en lensmann skal møte de. Ja, riktig. Og denne lensmannen, han er jo full av historier. Ja. Det er jo der vi får litt grann av den her, vi skjønner at ok, dette her kommer ikke til å gå bra. Det er jo her filmen på en måte legger opp til, altså, den setter på en måte settingen da. Ja, plottet blir klart, ikke sant? Ja. At det er snakk om et kjern, og at det er et sagn om noen personer som, en fyr som går igjen. En dag stakk imidlertid søsteren av med en sjarmør av en gårdsgutt. De var lettsindige nok til å overnatte her oppe, og ble overrasket av broen. Så synd. Det var nok verre enn det. Broen ble fra seg av raseri, og gikk løs på de to formastlige med en øks. På søsteren også? Ja. Etterpå lot han de to forsvinne i et kjern her borte, som kalles Blåkjern. Men påkjenningen må ha vært for stor. Han fulgte selv etter den tredje dag. Ufta. Og nå er vi fremme ved det som er sagnet. Den folkelige overtro hevder at Tore Gråvik går igjen. Ja. Denne personen, Leif Sommerstad, som... Sorry. Det tror du Gråvik, den hadde jeg spilt av Leif Sommerstad. Ja, det stemmer det. Og jeg tenkte jeg skulle nevne en liten ting her, fordi det er en liten sånn kinematografisk spennende ting. Fordi jo mer spennende den fortellingen blir, eller jo mer spennende de ønsker at den skal bli, jo tettere opp blir bildutsnittet av da lensmannen. Vi starter med et ultratotalt bilde av liksom hele gjengen som sitter rundt bordet, eller sitter nede i sofaen der, og så blir det bare mer og mer tett opp mot, altså klipp for klipp, tettere opp mot ansiktet, helt til at du er helt oppi og har kun ansiktet til lensmannen i bildet, for å liksom bringe denne spenningen fram. Da. Og ja, det er interessant. Er det noe vi vet om film, så er det jo at jo nærmere bildet er, jo mer kraftfullt er det vanligvis da. Ja, for det føles litt mer intenst, altså mer, ikke sant? Jo mer og mer nærmere utsnittet blir, og jo mer han forteller, så blir på en måte bare fortellingen mer og mer intens. Helt riktig, den blir jo riktig, riktig intens, altså denne fortellingen da. Og det kommer jo også fram her at det er jo på dagen, eller i hvert fall det nærmer seg den dagen hvor dette her skjedde da, altså for 100 år siden var det vel nevnt at dette hadde skjedd. Ja, var det ikke 23. august eller noe sånt, og at de Stemmer. Kom opp 21. Ja, så de er jo der noen dager før, og så nærmer det seg den her datoen, altså det blir på en måte en litt mer intenst, at jo nærmere man kommer den dagen, jo mer sånn rare ting skjer da i rundt dette kjernet og med de her personene. Ja, og de liksom, i hvert fall et par av de spiller jo han litt sånn småkulte typen, han er ikke småkult engang, men han, Gabriel Mørk, han som da er André Bjerke da, som spiller, er jo veldig tydelig på at han blir mer og mer okkultisk etter hvert som filmen går. Og er veldig tydelig på dette her, at pass dere for neste dag, og neste dag blir verre enn forrige dag, og så videre, ikke sant? Han er en veldig sånn spesiell person, den karakteren. Ja. Så han har liksom de der autoritære, litt som belærende setninger, og så kommer han og går han litt, og så, ja. Men det som jeg synes er enda mer skremmende,
det jo at de har brukt tre forskjellige kjern som de har brukt da i, jeg tror det i nord for Oslo, og så det noen andre steder også ut i Bærum eller Sandvika og sånn, og så det tredje kjern da. Men et av de kjernene heter skomakerkjern. Og hvem det som spiller skomaker? Ja, det blir jo... Det jo Henke Kolstad. Det er jo Henke Kolstad noen år etterpå. Det kommer i hvert fall fram at et eller annet med dette kjernet som trekker folk til seg, eller det en viss dragning på folk som oppholder seg i denne hytten. Og det skal visst nok være flere personer som har forsvunnet og druknet i kjernet, uten at man faktisk har funnet noen av dem etterpå, sier lensmannen i hvert fall. Han kaller det til og med bunnløst. Ja, det er jo ikke sant at de døde bare forsvinner nede i kjernet. De forsvinner i myra, liksom. Ja. De blir borte for evig. Og det er også en ting jeg tenker på i forhold til sagn og eventyr og sånne ting. Altså, det har jo en viss funksjon. Altså, noen av disse her sagn og historiene er jo laget for at man skal skremme folk vekk. Ja, riktig. Og det tenker jeg også kanskje var litt av grunnen her, at her er det bunnløst kjern. Så det er jo kanskje en grunn til akkurat det har oppstått også da, i løpet av de 100 årene, at noen vil jo kanskje folk godt, og liksom at de ikke skal oppholde seg. Ja, eller så kan det jo være at de vil folk ikke fullt så godt. Ja, ikke sant. Ja, det kan jo ha forskjellig effekt på folk, at folk blir nysgjerrig, og så går dit likevel. Man har jo trodd mye rart opp gjennom tidene, og at det bodde folk under bakken og nøkken og så videre. Det skal du ikke se bort ifra at det var en realitet her da. Ja. Han her er Bernhard, han er jo ikke akkurat den mest modige typen. Nei, fordi de begynner å snakke om at kanskje vi skal ta en tur ned til kjernen og se på, ikke sant? Ja, og alle synes jo det er en fantastisk idé, bortsett fra Bernhard. Han blir jo nesten like svett i den scenen som han blir som herr Klinke i en kjent oppsetning på teater noen år senere. Jeg må se den igjen her i år, altså. Kommer nyttårsaften, det kan være, det kan være noe for alle lytterne. Det er jo ikke å se på den spanske flue etter å ha hørt på denne podcasten. Da får man begge sider, den unge og den gamle Henke Kolstad. Ja, absolutt. Det er verdt å få med seg den versjonen av Henke Kolstad også. Men han er i hvert fall litt skremt, så han har jo ikke lyst til å dra til dette kjernet. Inntil nå så er det jo egentlig, har vi jo egentlig ikke sett så mye av at han er den nervøse typen. Det har jo egentlig vært Lillian som har vært den nervøse. Ja, hun er mer den nervøse og stille typen. Hadde han kanskje mer den nervøse og utagerende og liksom uttrykker at han er litt skremt og... Her kommer det mye sånn komiske replikker og scener med han sånn gjennom filmen da. Men jeg forstår veldig godt at han er litt både skremt og synes det er skummelt, for det er jo sent. Ja, det skal ikke være sent. Og de har jo sittet der og hørt at lensmann drar den historien om et kjern som ligger 5 minutter fra, liksom. Og så her går det jo ned til kjernet. Når jeg forestiller meg at dette her er spilt inn på 2 forskjellige dager, jeg mener at det er mørkt i den ene scenen og lyst i den andre. Fordi det som skjer er at de går ned til dette vannet, og de står der og ser på vannet og snakker sammen og så videre. Og så ut fra skogen så dukker det opp en kvinne i en etter datidens standard liten badedrakt, eller nattkjole, som da selvfølgelig er Sonja, er det ikke det? Som er Bernhards kone, som tenker at her skal hun vise seg frem litt, ta seg en dukkert i de dødes kjern. Og da, når vi ser bildet av henne, så er jeg helt sikker på at det er filmet om dagen. For det kan du se på trærne rundt der, er det masse lys over hele veien. Mens i scenen rett før, altså rett før de klipper til det, så ser det ganske så mørkt ut, og at det er kunstig lys. Så jeg tror det er klippet sammen fra 2 forskjellige tidspunkter. Jeg tror det har hoppet litt langt frem, fordi er vi ikke først inne på rommet til Bernhard og Sonja? Jo, men det er jo før de går ut og mot det dødes kjern. Ja. Så vi er først da inne på rommet til Bernhard og Sonja. De driver og snakker og pakker ut og forbereder seg på å gå ut på denne lille kveldsturen. Og der finner jo da Bernhard en lommebok og et notat. De finner vel ut at det er Bugge, altså psykologen. Ja, korrekt. En slags analysprotokoll eller et eller annet, hvor det er beskrevet en eller annen drøm om et kjern, og så får øye, altså det står beskrevet at de får øye på en figur, et dyr, og synker. Riktig, riktig. Og dette her er jo en uke gammelt,
dette brevet eller det notatet. Og så plutselig så dukker jo den her bugge opp da, hvor han da begynner å snakke litt, først er han litt brydd, og så begynner han egentlig å snakke masse om drømmer og psykoanalyse, og han tar veldig lett på det her med at dette her er et konfidensielt papir, og han er taushetsplikt og sånn, og han deler jo veldig gladelig alt mulig. Riktig, men han sier jo ikke hvem det er sitt på dette tidspunktet. Nei, han gjør jo kanskje ikke det, men Bernhard spør vel... Senere i filmen så får vi vite at dette her var det Lillians drømmer. Ja, det er i hvert fall det han gjetter at det er. Eller at, ja, eller var det omvendt? Ja, en av dem var det i hvert fall. Men vi får i hvert fall ikke på dette tidspunktet vite hvem sine drømmer dette her er. Så han forteller jo egentlig bare at du, dette her er et notat jeg har fra jobb, hvor jeg har snakket med en person som har en drøm. Og det er jo helt naturlig at han gjør i jobben sin. Så han spoiler jo ingen informasjon, personlige opplysninger eller tilsvarende, fordi man kan i teorien ikke knytte det til direkte til en person. Selv om jeg lurer på om Bernhard forsøker å tenke at dette kanskje er da Bjørn Werner som har hatt dette dokumentet fordi han var tidligere oppe på hytta. At bygget har vært der tidligere? Nei, at dette eller? Var et notat som... Jeg fikk bare en liten følelse av at dette var et notat som var egentlig Bjørn sitt, som var skrevet av Bugge, som han hadde fått av Bugge, for å liksom, som et, dette er min analyse av deg, som en slags type kvittering. Å ja, sånn ja. I det Bugge kom inn i den scenen der, så var jeg fremdeles usikker på hvem Bugge var. Bare for å klare opp, jeg tror Bernhard senere gjetter at det er Lillian som beskriver denne drømmen, men så er det egentlig Bjørn. Ok, så det er motsatt, ja, riktig. Jeg tror jeg kanskje har notert det litt senere. Så... Okay, men vi får ikke vite det i denne scenen i hvert fall. Nei, nei. Men her er det jeg begynner å lure litt på disse her personene, da, fordi jeg må innrømme at det var vanskelig å skille dem. Altså, ja, Sonja Lillian ser man jo forskjell på. Og man skjønner jo at Sonja er jo gift med Bernhard, så den er jo grei. Men jeg blandet litt Harald Gran og Mørk og Bugge. Jeg føler liksom de er litt av samme autoritære personlighet, altså de oppfører seg litt på samme måte, de sier litt ting på samme måte. Det er ikke noe med dialekt altså... eller noe sånt som du kan skille bort med en gang, sånn spesielt hvis de sier noe off-screen, altså at de på en måte ikke er bildet av dem samtidig som de sier noe, så er det litt vrient å vite hvilke av de det er som snakker. Og i hvert fall før man er blitt kjent med alle. At Henke Kolstads stemme kjenner jeg igjen som det skulle være sort-hvitt og helt mørkt. Og han vil vite hvem er. Men disse andre kjenner jeg jo såpass dårlig, fordi at det er så lenge siden. Og man får jo egentlig ikke vite så veldig mye om dem heller. Altså sånn, de sier jo knapt nok hva de heter. Navnene blir vel bare introdusert en gang helt i starten på toget. Bugge blir jo ofte brukt da. Men jeg satt liksom og lurte litt på hvordan de her egentlig kjenner hverandre. Fordi altså Bernhard og Sonja er gift. Lillian Werner tenker jeg kanskje er en venninne av Sonja, eller kjenner Bernhard og Sonja siden de er med henne, og det er broren henne som eier hytta. Og det er på fornavn. Altså, Sonja refererer jo til Lillian, ikke sant? Og de sier jo Bjørn, altså det er jo broren til Lillian og så videre. Men de andre så bruker de jo etternavn, altså Bugge, Gran, Mørk. Så der virker liksom forholdet kanskje mer profesjonelt, eller liksom ikke jeg så nært. Jeg vet ikke helt svaret på dette her, men jeg har jo tenkt hvem i all verden er som drasser med seg en psykolog på hyttetur. Hvis ikke du kjenner psykologen veldig godt fra før. Og det virker jo, her er tingen, vi får jo vite senere at Bugge er Lillians psykolog, og da også Bjørns psykolog, så vil det jo være fryktelig uprofesjonelt å reise på dem på heisatur på hytta, liksom. Så jeg tenker at dette her er et profesjonelt forhold mellom Kai Bugge og Lillian Werner, og at han er der fordi at Lillian har hatt disse drømmene, og at han ønsker å analysere henne mer. Og så er det jo også disse to andre, altså Harald Gran og Jon Mørk. På en eller annen måte så må jo kanskje disse her enten kjenne hverandre sånn utenfor jobb og så videre, eller så er det kanskje, så psykologen jeg er kanskje jobb, jeg vet ikke. Jobb, og så tror jeg at man sier Mørk
og Gran, og at det er på bakgrunn av datidens hierarki, at man omtalte menn med etternavn og kvinner med fornavn. Det kan godt hende, det har ikke jeg tenkt over. Og jeg tror kanskje da at Mørk egentlig er en kjent, altså at Mørk og Bernhard kjenner hverandre, og jeg tenker at Gran, han kjenner noen av dem. Det kan godt hende at Mørk og Bernhard kjenner hverandre gjennom jobben, altså fordi Bernhard er forfatter, og Mørk er jo redaktør. Ja, ja, jeg tror det. Ja, også, han, og Gran er jo herlighet. Gran er jo selvfølgelig forlova med Lillian. Ja, det var akkurat det jeg skulle til å si, men det vet vi jo ikke nå. Det er jo noe som faktisk kun kommer fram helt på slutten av filmen. Altså, du får noen sånn hint i løpet av filmen. På et tidspunkt så driver Lillian og flørter med denne, tror Bernhard, med han psykologen. Jo, og så sier jo Sonja, men det er jo senere da, men vi kan bare si det kort, så sier jo Sonja, ja, men hun er jo forlovet, men hun sier jo ikke hvem hun er forlovet Nei, med. Nei, men det som da antageligvis foregår akkurat der, så er det vel en psykologting som foregår der og da, antar jeg. Men Bernhard ja, ja. Helt åpenbart vet jo at Lillian er forlovet med Gran på det tidspunktet. Ja, det tror jeg også, det er bare vi som ser vet ikke. Og det synes jeg kanskje, jeg vet ikke om det er bevisst eller ubevisst. Men det betyr jo da at Bernhard ikke vet at Bugge er Lillians psykolog. Ikke på nåværende tidspunkt, nei, det tror jeg ikke. For det er noe som han blir overrasket over. Det er riktig. Eller spør om. Visste han at han var Bjørns psykolog? Nei, det tror jeg ikke. Så Bernhard Borge har med seg en helt ukjent psykolog på tur, som han ikke aner hvem er. Jeg vet ikke om det er Bernhard som har med Bugge. Ja, kanskje det er sånn, ja, at Bernhard bare blir med. Men kanskje Lillian har ønsket at Bernhard er med, men ikke liksom forteller til de andre at hvem han, hvorfor han egentlig er med. Lillian ønsker at Bugge skal være med, ja. Ja, for Lillian har jo gått i terapi hos Bugge. Ja. Ja, jeg tror kanskje det, jeg tror det henger litt sammen. Jeg tror det er rent faglig er grunnen til at Bugge er med i hvert fall. Dette her er jo sikkert noe som kommer bedre fram i boka, vil jeg tro. Og hvor man har litt mer tid på seg til å liksom forklare sånne type ting. Og at her så blir det litt sånn flytende. Det er 6 stykker, det er vanskelig å liksom gi alle nok tid på så kort tid som filmen er. Altså, den er jo ikke mer enn 1,5 time denne her filmen, så... Hvis du har lest boken og vet hvorfor Lillian har med Bugge opp på hytta, eller hvordan disse karakterene kjenner hverandre, så gå inn på Facebook på siden vår og legge en kommentar der. Jeg ser litt for meg at filmen er annerledes enn boka. Grunnen til hvorfor de drar opp dit er litt annerledes. Jeg tror ikke det er noen togtur heller, jeg tror det er litt annerledes. Var det skitur? Ja, men jeg tror hele gruppen, ja, den flashback i togscenen som vi har i starten av filmen, i stedet for, så er det da at alle møtes i Oslo, ja, og så er det der de har på en måte den samtalen, og så drar de opp til hytta. Så togscenen er ikke en del av boken, så vidt jeg vet. Nei, nettopp. Men grunnen til at jeg nevnte det var jo det at Knut Nærum hadde jo da disse døde menn går på ski. Så det hadde vært litt artig om det var at de gikk på ski opp. Jeg sliter litt med disse personene altså på dette tidspunktet av denne filmen. Ja, altså skille dem fra hverandre, mener du? Ja, egentlig, og hvorfor de er der, og hvorfor alle sammen, hva egentlig de ønsker å oppnå, de forskjellige. Jeg føler egentlig ikke jeg får helt has på det før mot slutten, når alt begynner å nøstes opp, og at liksom denne Bugge inntar en helt annen rolle enn det jeg føler han har i da det på soverommet her, hvor han er veldig mystisk. Senere blir han veldig tydelig på hva han mener å være og sånn. Uten å spoile for mye her. Ja, ja, ja. Jeg tror kanskje det er litt av poenget med filmen, at her er det tilsynelatende folk som kjenner hverandre mer eller mindre, som drar på en hyttetur. Det er en litt sånn rar omstendighet, fordi ja, broren er borte, og alle skal opp dit og på en hyttetur. Liksom. Altså, man burde kanskje gjort noe annet hvis man ikke hadde hørt fra broren. Men det er jo ikke en helt sånn ukjent ting, dette her, i filmer og bøker og sånn, og nevne det at det følger med en ekstra person som bare observerer. Mm. Det går igjen i Knut Nærums bøker, for eksempel. Han er sikkert inspirert av denne, og Daniel Craig spiller vel en rolle relativt nylig, hvor han gjør akkurat det samme.
Ja, ja, Knives Out. Ja, i Knives Out, ja. Åh, det en fantastisk film. Ja, artig. Ja, den bra altså. Jeg har sett den flere ganger. Oi, den bedre andre gang. Absolutt. Oi, da skal jeg se den en gang til. Vi har beveget oss ut av hytten, altså vi på den kveldsturen. Ja, og da går det jo rett og slett bare ned til kjernen, altså. Sonja veldig nysgjerrig på kjernen, og Lillian er veldig stille, og Lillian sier at hun kjenner seg igjen. Og nå skjønner jeg at hun sier det på grunn av at det skaper spenning i denne filmen. Men når jeg går i skogen, på et sted jeg ikke har vært før, og jeg har gått noen skogsturer både hit og dit, og jeg har vært ved mange kjern, og de ser klin like ut, altså. De gjør det. Ja, så jeg tenker at det er logisk for oss å tenke at sånn er det, men her sier de det jo bare for å skape spenning, ikke sant? For å skape mer av den intrigen de allerede får jobbe med, og skape mer av denne Lillians usikkerhet. Men det jo også et tilbakepek på den her notatet som Bernhard fant. Eller er det det? Hun har jo vært i terapi hos Bugge og fortalt om disse her drømmene, og det jo det hun husker her. Hun kjenner seg igjen med disse her liljene, den trestokken, vannet, kjernet. Og vi kjenner oss igjen også, på bakgrunn av denne åpningsscenen. Ja, det er sant. Hvor vi ser kjernet på nytt. Men det var også en ting jeg tenkte på i forhold til det filmatiske her. Altså, jeg har en følelse at dette her filmet på dagtid, og så det brukt en eller annen sånn nattlinse, eller nattfilter kanskje, vil man si. Ja. Fordi det føles veldig lyst. Altså, skogen mørk, du har liksom silhuetter og trær og sånn, men når du filmer vannet, så det jo nesten helt dagtid. I den scenen, så kan du se bakover i skogen at den skogen synes jeg egentlig ser veldig mørk ut. Jeg føler at det spilt inn på forskjellige tidspunkt, egentlig, men det kan godt være at begge spilt inn på dagen, og at det som mørkt i bakgrunnen blir skikkelig mørkt. Med for eksempel en linse, sånn som du sa. Jeg tenker hvis de blender dette her ned, slik at det mørke blir veldig mørkt, og så har jo det lyset blir jo veldig lyst, da. Ja, ja. Fordi at en annen morsom ting er jo det at du ser at kjernen reflekterer jo på disse menneskene. Så du ser liksom det veldig skimrer liksom, at det gjør det ikke jo midt på natta. Nei. Det er åpenbart at dette, eller på kvelden, det er, og dette gjør det midt på lysedagen. Ja, dette her ikke natt, filmer på natten, det ser man jo tydelig. Men, nå skal det sies at jeg synes faktisk det gjorde effekten mye mer sånn uhyggelig på en måte. Altså, ja, riktig. Ja, for det noe unaturlig med det her kjernet når det på en måte lyset på den måten. Så det virker jo ikke helt riktig. Nei, ikke sånn. Og de synes jeg på en måte bare gjør det enda mer skummelt, egentlig. Ja, riktig, riktig. Jeg er for så vidt med deg på den. Men det er jo da 5 stykker som driver og betrakter dette kjernet. Ja, riktig. Eller 6 stykker da, som betrakter det. Og det en person som ikke betrakter det, i hvert fall ikke likt med de andre. Ja. Som på en måte virker å ha gått litt fra gruppen. Og det er jo da Sonja. Ja, og da får du den der scenen hvor Henke snakker med de andre, og så plutselig oppdager Sonja. Ja. Og den synes jeg var egentlig var litt komisk, fordi det er som om han ser et spøkelse, men måten han reagerer på det, han skvetter jo litt opp og bryter ut, liksom i en sånn bare, ikke sant? Og så det jo sånn som holder på å ta en dukkert, da. Men det er jo fordi at han er denne nervøse typen. Ja. Som er livredd for dette kjernet som han nettopp har hørt denne historien fra. Og så ser han jo Sonja hopper ut i dette her, som alt er normalt. Ja, hun går jo i datidens veldig spreke bademote, tror jeg. Eller kanskje det er bare nattkjole. Ja, jeg tror det er en bade... Jeg tror det er badedrakt, jeg også. Ja, ja. Det er jo egentlig klu til scener i filmen. Det er jo åpenbart her at Sonja ikke er spesielt redd for dette her. Hun tror jo ingenting på det. Og jeg skjønner jo det at denne nervøse Bernhard, når han ser sin kone ta og vise seg frem, og skal hoppe ut i, og Bernhard på en måte er så vidt han tørte å gå ned til kjernen, det er klart han blir litt redd. Ja, det er klart. Men her får vi også vite at Harald Gran ikke kan svømme, altså han har vannskrekk, ja, som også skal vise seg være en viktig poeng senere i filmen.
Vi får også vite hvor forferdelig gromsete dette kjernet var. Ja. Vi ser jo under vannscenen ja. Når det stuper ut det. Det var jo egentlig ganske fancy, må jeg si. Jo, og så var det en annen ting som vi også får vite altså, av han lensmannen. Altså, det var også mens de er på vei oppover til det kjernet, og det er jo at Gråvik, altså, han har mistet venstre foten. Ja. For det er noe Gråvik har skrevet i dagboken sin, som også ligger i hytta. Riktig det. Det at det er venstrefoten, det er også et viktig klu som skal ha betydning senere. Og som jeg, når jeg så filmen, ikke plukket opp før det ble gjort tydelig for meg senere. Ja. Det er bare å nevne en ting til med denne badescenen, når vi først er i gang her. Fordi når hun har stupt uti, så tar det jo ganske lang tid før hun kommer opp igjen. I hvert fall så prøver de å late som at de gjør det. Ja. Og da står jo alle de seks andre, da er det ikke, og stirrer voldsomt og ser veldig spent ut og med undring på om hun i hele tatt skal komme opp fra dette kjernet, som at alle sammen egentlig er litt grann redd for at hun kanskje blir tatt av kjernet. Ja, det er ikke kun Bernhard. Og det skjønner jeg godt. Det er ikke kun Bernhard, nei. Som man da kanskje kunne tenke seg, men altså, det virker som alle sammen, altså selv Bjerkes person her, altså Mørk, virker jo noe scared her, og også, og det er kanskje ikke så rart, kjære venner, Harald Gran, han virker også noe usikker på om han kommer opp igjen, og lensmann Bråten også, og alle sammen stirrer der med liksom den lengselen etter å liksom prøve å komme opp igjen da. Vi er ikke 100% sikre på dette her likevel. Og her oppdager jo Bugge og Gran, nei, det er Lillian som oppdager Spot. Altså hunden til Bjørn, og så lue og rifle. Altså hunden ligger jo død ved et kjerne. Ja. Og det er noen spor som da, hvis nok er Bjørn sine, som da fører ut i kjernet, og så forsvinner jo. Og her er det jo også liksom filmatisk, sånn, hvor de liksom panorerer, liksom følger sporene, ikke sant? Og du ser jo lue av hunden og rifle, og så kjernet, og så er vel egentlig scenen ferdig. Riktig, riktig det. Og det er klart at her så er det også det at de bruker jo et mye nærere bilde når de da skal fortelle dette som skal ha stor betydning da ved senere tid. Ja, ja. En ting som jeg leste litt i forhold til André Bjerke når han skrev den her boken, det var jo at han, når han skrev boken så oppholdt han seg ved en hytte ved et kjern et sted i Eidsborg i Telemark. Og han var jo der fordi han ville unngå at tyskerne oppdaget han. Og det sies jo faktisk at en natt så stakk han opp til dette kjernet og hoppet ut i kjernet alene for å selv oppleve redelsen, det å havne i et kjern og liksom kave seg opp av dette her og virkelig føle hvordan det var å havne ut i et kjern da. Han har jo virkelig liksom gjort sitt for å drive research da, til boken. Vi får satse på at det ikke var så mange som døde i det kjernet da. Nei, han overlevde i hvert fall. Men så er vi jo tilbake til hytta. Ja. Lensmann sier vel at han vil sette i gang en leteaksjon, han må tilbake til bygda. Riktig. Og flere av dem tror vel at Bjørn har tatt et selvmord, men Lillian, eller i hvert fall noen av dem, er jo litt usikker, for det ligner jo ikke han at han gjør det. Og vår gode okkultistvenn, han er vel ganske sikker på at det ikke er tilfellet. Ja, han Gran, altså Harald Gran, tenker du på, eller? Jeg tenker på Mørk. Jeg er litt usikker på om han allerede her presenterer en annen mulighet, men han er i hvert fall ikke 100% overbevist, virker det som, at det er en naturlig forklaring. Harald Gran, han tenker jo litt på dette, og han lurer jo litt på om dette faktisk er mer arrangert, da, at for sporene er liksom litt for tydelig, sier han. Ja. At det er litt for opplagt, og at dette kanskje er noe som er planlagt, altså rett og slett et mord. Mm. Jeg legger jo merke til at det har gått 25 minutter inn i filmen, og allerede nå så er det jo skjedd ganske mye på kort tid. Filmen er jo ikke sånn at den dveler seg veldig mye med uviktige scener. Det er sånn der bom, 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 altså vi er i Oslo, vi er på togen, vi er i skogen, og så ved kjernet, og så tilbake igjen. Og dette er i løpet av 25 minutter, så det synes jeg egentlig er ganske friskt gjort da. Ja, og nå, det går jo fort unna her, og nå er det jo leggetid, det er sent. Og da begynner jo nok en del mystiske hendelser å skje. Og dette er jo det som får meg til å tenke at dette her egentlig er en skrekkfilm.
Og ikke kun en psykologisk thriller eller noe sånt. Mm. Fordi det skjer faktisk et par scener som skal forsøke å skremme deg. Og det er fullt mulig at jeg i 1958 ville tisset i buksa. Ja. Her så er det vel midt på natt, og Bernhard får jo ikke sove. Ja, for her møter jo Bernhard Bugge ute i stuen. Ja, helt riktig. Han tenner lyset, tar seg en bajer, og så kommer han ut i stuen. Ja, og her får vi da et nytt klu, altså det er en dagbok som Bugge sitter med, men det er ikke Tore sin dagbok, det er Bjørn sin. Riktig. Og så får vi et sånt flashback igjen, hvor vi ser noe av det som Bjørn har opplevd. Men det kommer i hvert fall fram at Bjørn sliter jo med et eller annet, at han leser noen bøker, altså blant annet Strindbergs Inferno, en sånn bok som også tar opp okkultisme og litt sånn forskjellige ting. Har Bjørn tilbringet mye tid ved kjerne og blir som dratt mot det, og Bjørn føler en viss uro. Og så er det jo det at Bjørn, altså i det flashbacket så ser vi at Bjørn kommer inn i hytta og han føler at noen har vært der, ikke sant? Det er mulig. Og så går han jo ut, eller nei, han ser en fjær som ligger på bordet, en kråkefjær. Å ja, er det der denne mekaniske kråka er? Ja, stemmer. Denne kråka på ett bein, mekanisk kråke på ett bein, som jeg må si at den så fryktelig dårlig ut. Ja. En av de få tingene som faktisk skuffet meg litt, var da jeg så den kråka og tenkte at det der kan ikke gå an. Dette burde de klart å løse på en bedre måte, tenkte jeg. Ja, jeg satt litt og lurte litt på hvordan de hadde gjort det. Nei, jeg tror det er mekanisk, altså. Ja, for jeg synes kråken i seg selv så jo grei ut. Men det var liksom mer måten han beveget seg på og ja, hoppet hodet, opp. Ja. Ja, ikke sant? Så jeg skjønte at dette her var et eller annet som ikke var riktig. Men den skal i hvert fall, man skal i hvert fall få inntrykk at dette her er en ekte kråke som står ute på taket. Så ja. Bjørn, han blir irritert over, eller i hvert fall ser. Men altså, hele den scenen som vi på en måte nå snakker om, liksom, hvor vi da har Bernhard snakker med Bugge, ja. Og vi får da liksom disse flashbackene fra da Bjørn. Det er jo en ganske lang sekvens av denne filmen. Det er jo egentlig det, ja. Her, i motsetning til tidligere, hvor ting har gått veldig, veldig fort, her sitter de ned og bruker god tid til å forklare hva som skjer. Ja, ja. Temposkiftet. Men det som på en måte er litt viktig å få med seg, det er jo at den fuglen har jo ett bein. Ja. Og Bjørn, han prøver å skyte fuglen, og fuglen han hopper opp på sånn tegneserievis. Ja, riktig, riktig. For å unngå den kula som ikke er helt troverdig, men vi skjønner greia. I hele denne sekvensen her så får vi jo da bare vite, og vi får liksom presentert en del ting om Bjørn, og han sier vel at han er Bjørns psykolog, gjør han ikke det da, Bugge, i disse scenene her? Jeg er litt usikker på om det. Nei, jeg tror ikke at vi får vite at det er Bjørn som, at han er pasient hos Bugge. Nei, så det er bare Bugge som leser Bjørns dagbok? Ja, ja, ja. Og vi får jo da vite at Bjørn, han har jo tilbrakt mye tid oppe et kjerne, og så liljene trekker seg sammen. Den skjønte jeg heller ikke. Hva var liksom greia med den? Kan det være det at den skal vise at den spiser noe som havner i vannet? Jeg vet ikke, for meg så ser det som at den visner. Ja, sånn sett, ja. Men nå sier jo også Bugge senere at Lilian er jo et tegn på Lilian, og det er kanskje det han på en måte ser at Lilian forsvinner, eller... Forsvinner for han i hvert fall. Ja, ikke sant? Og det liker han ikke. Nei. Så han ser jo ned i vannet, og så ser han et speilbilde. Ja, det gjør han. Og det her jeg tenker litt, fordi han ser jo seg selv, men så er jo også det Tore. Ja, så han ser jo seg selv, men så bytter jo scenen. Ja, så, altså, den feider. Skyggen av Bjørn feider jo inn i en skygge av Tore. Og det er jo ganske enkelt å se, fordi Tore har et trebein. Ja. Og er det ikke det bare fordi at da endrer tiden seg? Ja, eller at Bjørn på en måte identifiserer seg med Tore. Det er jo selvfølgelig en mulighet. Og dette er jeg litt usikker på, men er ikke dette første gang vi egentlig ser Tore? Jo. Og det jeg tenkte på når vi begynte å se Tore, er at han ser ut som de har stilt inn opacity til 50%. Ja, han er jo gjennomsiktig. Han er jo gjennomsiktig, men når jeg tenker på ham, hvordan skulle de ellers laget et spøkelse eller gjenferd? Nei, det er... Fordi du kan ikke bare ta laken over hodet. Nei. Eller de kunne, men...
det er sant. Men jeg synes at han ser gjennomsiktig ut i noen scener, og i andre scener så ser han ikke gjennomsiktig ut i det hele tatt. Jeg synes det var veldig bra utført, ja. Altså, jeg synes det var veldig skremmende. Altså, ja, veldig og veldig. Jeg skal ikke si veldig, men... Det er litt nok den der. I 1958 ville hun muligens blitt mer skremt. Jeg synes det var en viss uhygge over scenen. Dessuten, han ser jo litt skummel ut også. Ja, ja. Det svarte skjegget og trebein og sånn, det er liksom... Han burde vært på samme kapten Sortebil i stedet, ikke sant? Ja, vi kan avsløre litt med dette her trebenet, fordi sangene sier jo at han har treben på venstre side, mens sporene og senere viser jo at det er på høyre side. Og det kan jo være litt sammenheng med det at Bjørn har sett dette her i speilbildet. Ja. Og så blir han forvirret, ja, med hvilken side er trebeinet egentlig er på? Altså, nå kommer jeg jo på det her, fordi at jeg drev og tenkte litt grann at her var det et lite klipp. Fasa at dette var to personer som feidet inn i hverandre, og så videre. Men det er jo faktisk, sånn som du sier, det er jo selvfølgelig Bjørn som ser speilbildet av seg selv bli til Tore Gråvik. Ja. Og han ser da den håndbevegelsen til, så altså, da tar han seg selv til ansiktet, fordi at han blir litt sånn overrasket over at han blir en annen person. Mm. Og da ser du at spøkelse Tore Gråvik gjør en annen håndbevegelse. Nettopp. Så du er helt, du er på ballen her altså. Og da blir han jo noe skremt og begynner å løpe fra spøkelset. Men dette tror jeg er litt sånn at Bjørn svinger litt mellom det å være gal og ikke gal på en måte. Ja. Ja, han sliter liksom virkelig her med hvem han er og hvem Tore er. Og... Riktig. Bernhard har jo sovet og våknet brått fra et mareritt, eller i hvert fall han har hvertfall tenkt eller drømt det som Bugges snakket om. Ja. Og her står det da direkte at Bjørn han føler en dragning mot dette her kjernet, og da ønsker eller føler å ta et selvmord. Og det er jo også det Bugge konkluderer med at det er et selvmord. Bernhard han legger jo to og to sammen, for han husker jo dette her notatet om disse drømmene som var beskrevet. Riktig, riktig. Så det som er tilfellet her nå er det at Bernhard mener at det er Bjørn som er pasienten. Ja. Vi skifter scene, og så er det jo morgen neste dag, også ved hytten. Ja, det stemmer. I den scenen her så er det jo det at Bugge har presentert for Lilian det han har konkludert med utifra dagboken. Ok, selvmordet. Ja, det vises ikke, men man skjønner at Lilian er blitt veldig oppskakket og stille, og hun prøver å ta innover seg at broren faktisk har tatt sitt eget liv. Riktig, riktig. Og altså, Jon Mørk kom jo med sine fakta at sporene viser jo at Bjørn har kastet seg ut i kjernet, altså konkluderer han som at det er et selvmord. Ja, fordi Mørk her er jo... Nei, Mørk? Ja, altså utifra det som står i boken da, men så er det jo Gran eller er det Bugge som sier, ja, men det som står i dagboken kan jo være fabrikert. Ja, ikke sant? Så Gran her tenker jo at her er det noen muffins likevel. Dette er ikke et selvmord. Han holder på teorien sin som han hadde tidligere. Altså, han er jo ikke sikker på et selvmord Mørk heller, for han trekker jo litt i dette okkultet fremdeles. Ja. Så er ikke 100% enig med Bugge, altså psykologen, i at dette må være et selvmord. Mm, ja da. Så vi har jo i hvert fall blant de tre, så har vi jo tre forskjellige forklaringer. Ja. Og så har du Bernhard da, som egentlig ikke skjønner noen ting. Ja, for han, han blir jo nærmest utelatt litt. Og så sier de, ja, nei, men det er ikke noe du trenger å bry deg om, Bernhard, eller et eller annet sånt. Ja, jeg synes også at Bernhard virker å være litt på utsiden, og det kan nok fortelle litt om dynamikken i denne gruppen også. Mm. At Bugge er jo en psykolog og høyt på strå, ikke sant? Og ja. Gabriel Jon Mørk da, er jo liksom denne personen som liksom vurderer forfattere. Ikke sant? Han er jo... Han er jo høyere enn forfatteren i alle fall. Ja, ja. Og så har du jo Gran da, som er da jurist. Selvfølgelig høyt på strå. Mens Bernhard er jo liksom, han er den lille tullingen da, som sitter og finner på historier. Ja. Og helt sikkert ikke virker ikke å bli tillagt av den samme, vet ikke, samme fornuften eller mentale kapasiteten, eller på et eller annet vis. Nettopp. Og han er jo også litt den der comic reliefen. Ja, ja. Han sier vel på et tidspunkt vi som har badekar hjemme og greier. Ja. det er jo mange sånne artige kommentarer som han kommer med, men han virker å kanskje ikke forstå alt da.
Og Nei. Det er jo for så vidt ingen av dem som forstår alt. Nei. Ikke før Bugge avslører alt til slutt. Ikke sant. Men han forstår virkelig ingenting, altså Bernard. I neste scene så er vi da ut på tur, eller det er i hvert fall utendørs, hvor de er i ferd med en slags leteaksjon. De deler seg opp og går inn i skogen. Og her er det da en samtale mellom Harald Gran og Bernhard, hvor Harald sier at han hadde ikke så veldig mye så overs for bjørn. Riktig, riktig. Så det er mulig det at hvorfor i verden er han med på hytteturen hvis han ikke har noe til overs for bjørn som eier hytta? Ja, det er jo et godt poeng. For det kommer fortsatt ikke fram at Harald og Lillian egentlig er i et forhold. Nei. Ja, altså man kan se kanskje litt tegn til at de på en måte har et eller annet med hverandre å gjøre, men jeg synes ikke det. Det er ikke så mye av det. Nei, altså, det er en scene hvor Harald sier et eller annet sånn «Hei, kjære», eller et eller annet sånn... Riktig. Jeg synes ikke det er nok til at man kan konkludere med at de er sammen. Nei, absolutt ikke. Men han sier i hvert fall at bjørn har visse egenskaper, og så forklarer han ikke noe mer hva han legger i det. Og de ender jo opp i et skur, eller en... Ja, det er et slags redskapshus, eller en husmannsplass. En gammel husmannsplass, tenker jeg at det der er. Bugge finner et spor, altså en fot og et trebein, som er på høyre side. Men det er jo ingen av dem som nødvendigvis trekker akkurat dette fram, at det er på høyre side, mens Tore Gråvik egentlig hadde trebein på venstre side. Ja, riktig. Og så er det jo en sånn gren som driver og knekker, og det er noen lyder og sånn, og så får vi egentlig ikke helt vite hvem eller hva det er. Ja, på utsiden, ja. Når de har gått ut igjen og de har klart å komme gjennom spindelvevet, som jeg synes ser ut som kvister. Ja. Og så hører de jo en lyd, og det er helt åpenbart. Bernhard leiter jo selvfølgelig på feil side av hytta. Det er jo åpenbart. Han er jo helt på jorda alltid, det er jo det som er meningen her. Mens vi ser da denne nærbildet av denne grenen som har blitt knukket. Ja. Vet ikke helt hvorfor det. Altså, poenget her er vel at de skal si at her har spøkelses gått, eller her er det, her har Tore Gråvik gått. Ja. Men egentlig så kan det vel kanskje være at det var bjørn som gikk der. Hvis ikke det var en bjørn, ja. Det er jo en mulighet. Det kunne jo også vært. Ja, tingene at de går jo fryktelig fort ut av den lille hytta, og så plutselig er bjørn helt borte. Så det der er litt sånn... Det er bare filmatiske friheter, tenker jeg. Ja, det er det jeg tenker også. Altså, det er bjørn som har gått på den kvisten og laget lyden, og de har lagt merke til det. Men vi skifter fort til neste scene hvor det er natta. Ja. Tilbake inn i hytta. Igjen, Bernhard, som er jo på en måte virker som å være den sentrale figuren i filmen, han våkner jo opp midt på natta. Ja. Og ser Lillian forsvinne inn i skogen. Riktig, som at hun er drevet av en ånd, rett og slett. Ja. Egentlig så virker det som at hun går i søvne. Ikke sant? Ja. Det er sånn man hører om folk som går i søvne, så går de sånn stakkato bortover, og det er ikke noe bevegelse i armene og sånn. Altså de bare ja. Går bortover. Og Bernhard tenker jo at dette her er ikke bra. Hun er jo i ferd med å kaste seg mot tjernet. Ja, og da kommer jo Bernhard inn som en reddende engel ja. Og tar tak i henne. Nesten som i Toy Story omtrent, altså. Ja. De konkluderer vel med at dette her er vel at hun prøver, hun går i søvne. Altså en rasjonell forklaring på dette her. Men igjen så kommer dette her temaet, altså psykoanalysen opp, hvor Mørk kommer frem med noen påstander, og Bugge er faktisk enig om at Lillian er en slags medium. Ja. Og når hun drømmer, så er det noen som prøver å snakke med henne. Fordi de er jo alle sammen enige her, i hvert fall. Bugge og hvem var det som pratet der? Var det Mørk? Det var Bugge og Mørk, ja. Bugge, Mørk og Bernhard i samme... Jeg tror det var det, ja. Samme scene, ja. Bernhard i sin stripete pyjamas, forresten. Så ja. Riktig fint. Men når Bernhard stopper Lillian fra å hoppe, så er det ikke sånn at han får direkte kontakt med Lillian. Han rister jo faktisk i Lillian ganske lenge, så det er helt åpenbart her at Lillian... Det virker kanskje som for Bernhard at Lillian er i en slags transe. Ja. Og det gir også mer mening når vi kommer til den endelige forklaringen. Så at Bernhard i utgangspunktet her går med på at dette her altså, sannsynlig bare gikk i søvne, og kanskje til og med fronter den ideen litt selv, det virker som at det liksom er, fordi at det ser han som eneste forklaringen han kan komme opp med, altså. Ja, ja. Men den scenen var jo ikke så veldig lenge, for da blir det jo neste dag.
Og så går Bernhard inn i stuen, og Bernhard ser da inn i stuen, da ser han noe som han synes ser veldig suspekt ut. Han ser Bugge og Lillian veldig nære hverandre. Ja, de sitter i sofaen, og de visker og snakker med hverandre. Og vi skjønner jo, og vi vet jo etter å ha sett filmen, at dette er jo fordi at de har dette psykolog-pasient-forholdet. Ja. Men det vet ikke Bernhard. Han tror jo at det er Bjørn som har vært pasienten til Bugge, utifra det han foreslo tidligere. Og nå tror jo Bernhard at Bugge tar bruk av dette han har lært som hans av brorens psykologitime for å liksom ha seg med søstra. Ja, altså, er det det Bernhard tror at Bugge liksom ja. Er interessert i Lillian? Ja, fordi at han sier noe til sin kone Sonja når han tar og på en måte løper ut, for han løper ut til Sonja, ikke sant? Som sitter der og soler seg. Og da sier han noe sånt som at det foregår noe merkelig i stua med Lillian og Bugge. Og så konfronterer han også Bugge på et tidspunkt, hvor Bugge bare tar og smiler litt og ler litt av det. Det stemmer nok det at Bernhard tror at Bugge prøver seg på Lillian. Nok en grunn til å tro at Bugge ikke er der som en nær venn, men at han kanskje var invitert, og at Bernhard ikke er så nær venn med alle sammen, at han kjenner ikke hvem Bugge er, og han kjenner ikke Lillian så godt, som for eksempel Sonja gjør. At Sonja kanskje visste om dette er med en av de, at grunnen til at Bugge skulle være med, var fordi at han var psykolog til en av disse to. Det kan godt hende, det er bare rart at ikke hun sier det til Bernhard, sånn når han tydeligvis... Det er ikke sikkert hun vet at Lillian gikk til han som psykolog. Nei, det kan godt hende. Uansett er det Sonja som sier Lillian er forlovet. Riktig. Hun sier jo ikke med hvem. Hun vet jo selvfølgelig hvem det er, men vi får jo ikke vite det. Men jeg synes ikke de ter seg som om de er et par. Nei, de sitter jo ikke på fanget i hverandre. Nei, altså, de går jo ikke sammen i skogen. De snakker jo nesten ikke med hverandre. Altså, holder ikke hender, det ja. Er... Det er veldig lite romantisk dette her, men det er jo klart, hvis du er på hyttetur med folk du strengt at kanskje ikke kjenner, er kanskje ikke så spennende, og du er kanskje ikke så nære hverandre som du ville vært hvis du var alene på hyttetur. Ja, men jeg tenkte på, ja, men altså, da ville jeg kanskje tilbringet mer tid med den jeg kjente. Jo, men det kan være at du ikke har den. Ja, det er greit at du er på en måte sammen med personen, men det er ikke sikkert du gjør disse romantiske tingene, altså fordi... Nei, sånn, ja. Av hensyn til de andre. Fordi det er på en måte mer et offentlig... Ja, det er ikke like passende liksom å sitte og kline i hjørnet. Nei, det skjønner jeg, og det er jo 1958 også, så... Ja. Man, det var nok mye som var lov når du var kriminolog i 1958. Ja, så det er sant. Men... De driver og har sine egne prosjekter, disse her folka. De ja, ikke sant? Ja, men altså, det virker som at de har slått seg litt i ro med dette her selvmordet og sånt. Det er ikke noe du kan gjøre med det, liksom. Ja. Og nå sitter de egentlig bare og venter litt på han politimannen, kanskje. Og bare lar tida gå. Det er derfor Sonja kan sitte og sole seg med denne lille flasken sin med sololje ja. Som hun har stående. Ja. Og hva jeg vil tro er en veldig moderne stripet... kroppskledning? Kanskje, ja. Ja, ja. Jeg tror det. Nei. Det er vanskelig å vite. Men det ser ja, ja. 1950-tallet ut, da. Det ser veldig moderne ut. Det ser veldig fancy ut. Ja, ja. Bernhard, han sovner vel, eller han tar seg en blund, og så våkner han jo brått at han hører noen stemmer. Når han sniker seg bort til vinduet, så ser han inn i stuen, altså i hytta. Ja. Og så ser Bugge og Lillian, de står og snakker med hverandre, i hvert fall, det er i hvert fall Lillian som reagerer. Ja. Og så er det her jeg lurer litt på, prøver filmen å få oss til å tro at Bugge antaster henne? Ja, det tror jeg. Eller spørsmålet lurer jeg på, er kanskje at filmen prøver å få Bernhard til å tro at det skjer ja. Noe monkey business? Ja, men skjønte du det samme som jeg? Altså at dette var en hypnose? Jeg tenkte at det her skjedde det noe, og akkurat hva det var. Jeg trodde kanskje ikke det var snakk om noe hypnose på det tidspunktet, men at det var mer, nei, okay. at det var mer en samtale hvor hun skrek ut et eller annet.
Ja. Fordi at jeg følte at Lillian er en så mystisk karakter på det tidspunktet, ja, når jeg har sett sånn, hva, 3/4 av filmen eller noe sånt. Mm. Så sitter jeg og tenker det at Lillian er en sånn mystisk person som ikke jeg helt skjønner. Ja. Men at Bugge skal forsøke å hjelpe henne, det tenkte jeg kanskje. Ja, ja, ja. Det skjønner jeg jo. Men at Bernard kommer inn på et litt vondt tidspunkt og ser ting som kanskje ser ille ut. Ja, ikke sant? Men det er i hvert fall en scene hvor Bernard beskylder Bugge for at Lillian prøver å ta sitt eget liv, og at han er skyld i det fordi han hypnotiserer Lillian. Ja. Ja, det kan godt være at Bernard tror. Fordi Bernard kjenner jo ikke Bugge. Det kan jeg aldri tenke meg at han gjør. Og det virker jo litt som at han er denne personen som er veldig mystisk. Fordi når jeg begynte å se filmen, så følte jeg at Bugge, han var en skummel fyr som jeg trodde kom til å være morder. Ja, han er jo litt som både og. Ja. Ja, men så ender han jo opp med å være den som løser filmen. Det er riktig. Så jeg føler jo at den første halvdelen av filmen, så er han en sånn skummel type, og så blir han mer og mer fornuften da etter hvert. Det er kanskje det han, Bernard, følte når han løp etter Lillian for å redde Lillian fra å hoppe i havet, i kjernet. Ja, ja, ja. Og at han tenkte at da har Bugge hypnotisert henne til å gå ned dit, ja, for at hun skal ta sitt eget liv. Mm. Det kan godt være at Bernard da la sammen to og to og tenkte kanskje han hadde gjort det samme med Bjørn. Ja. At han rett og slett ønsker å bli kvitt Wernerne. Mm. Ja, Bjørn, ja. Og Lillian Werner. Ja. Kan være han var redd for sitt eget liv også, eller Sonjas liv? Det kan det være. Så kommer vi til den her lyn- og tordenscenen, hvor det er på natta selvfølgelig, hvor igjen Bugge og Bernard snakker sammen. Bugge liksom forklarer dette her at magi er liksom beslektet med hypnose, og det er kanskje her denne ideen med at noen prøver å fjernhypnotisere Lillian, eller prøve å signalisere til Lillian. Og det er jo kanskje Bjørn som gjør det, sånn som vi får vite mot slutten av filmen. Ja, alle er jo i denne scenen her omtrent. Og det er klart, dette skal jo være en skrekkfilm. Det er ikke sol og fint vær i en skrekkfilm. Nei. Det er lyn og torden å sette stemninga, ikke sant? Og når de driver og snakker om magi og hypnose i tillegg, så er det klart at dette lynet, det virker veldig magisk. Ligg i nærheten. Jeg ser ikke noe. Ja, et sånt lyn til, og vi slipper å grue oss til en lang og pinefull alderdom. Og sånn som det regner, da. Rene skybruddet. Vinduet vårt, det står åpent. Er det så farlig, da? Borte, da. Ja, da, ja. Få sette over kaffen med det samme, da. Ta med noen flere kjeks. Og litt øl. Hva er dette for noe? Sammensvergelse? Et lite lydklipp her fra filmen, altså. En ting som jeg synes er litt bra med han Henk i Kolstad, altså han spiller jo egentlig ganske godt her, altså den der komikken hvor alle er liksom nesten litt mot han, ikke sant? Altså, og så sier han at jeg skal skrive en bok og la hodene rulle. Ja. Ditt også din mørke mann, og så er det jo Jon Mørk som står der. det er helt og så tidligere, altså rett før han kommer inn i dette her rommet da, hvor alle liksom, han blir jo spørt, ja, men kan ikke du gå inn og lukke vinduet, og så roper han ut, er dette en sammensvergelse? Han er jo utrolig god på akkurat å få fram den der komikken. Da. Det er jo litt morsomt også at nå er det riktig nok Bernards rom, men at Sonja sender inn Bernard, som Sonja åpenbart vet at er pysete som bare det, og ikke har noe lyst til å gå inn i det mørke rommet. Bernard går jo inn dit, og det er mørkt, og så hører han at det er noen lyder bak neste dør, ja, og åpner jo den, og det er jo da den der skikkelsen dukker opp da, i lynet, mens det lyner. Ja, og men han skriker opp, Bernard. Ja. Og, fordi han ser et eller annet. Ja, og de andre kommer jo til, og de skjønner jo med en gang at det faktisk har vært noen, da, for det er jo noen spor der. Ja. Og det er en fot og et treben. Og det er her han, Harald, oppdager, ja, men trebenet er jo på feil side. Ja, og i hvert fall med 100% sikkerhet. Ja, at det ikke kan være Tore Gråvik, fordi han hadde jo trebeinet på venstre side, og dette her er jo da spor som tilsier at trebeinet er på høyre side. Så da må det jo være planta. Ja, eller at det er i hvert fall noen andre som gjør dette her. Ja,
Det er i hvert fall, det er en fyr som har trebein som ikke er et gjenferd. Men så kan man jo spørre seg, hvorfor er egentlig Bjørn der? Hva er det han egentlig vil oppnå? Altså, vil gå inn vinduet der, tenker du? Ja, altså være i hytten, altså vil han drepe noen, vil han kidnappe noen, altså han... Hypnotisere Lilian, jeg vet ikke. Ja, så Bjørn kan også hypnotisere? Men, altså hvis Lilian gikk ned til kjernen hypnotisert... Ja, men jeg trodde ikke han trengte å hypnotisere Lilian. Jeg trodde det var mer sånn telepatisk, sånn, ah, ja. Fordi de var tvillinger og at de drømte og så kommuniserte gjennom drømmene. Åja, ah, riktig. Og det kan godt være. Men vil det få Lilian til å gå ned mot kjernen helt i transe? Ja, hvis han forteller i drømmene at hun skal gjøre det. Altså. Ja, riktig. Kanskje han er... nysgjerrig på hva som skjer med søstre. Det er jo denne Gran som er et problem for Bjørn. Ja, det kan være sant. Det er mulig at han skulle prøve å spille et puss på Gran. Ja. Riste litt i Gran-tråd, få av Gran bare. Så jeg vet ikke, kanskje meningen var å prøve å ta livet av Gran. Uansett så diskuterer jo gruppen hvorvidt de skal bli værende i hytta eller dra tilbake til byen, for nå føler jo hvertfall noen at det er blitt litt for skummelt. Mm-hmm. Jon Mørk, han er jo liksom den rasjonelle, så jeg tror han er jo den som sier nei, men de blir. Mm. Eller er det feil person jeg refererer til nå? Du tenker kanskje på Gran? Det er Gran som kanskje sier det at... jeg skal ikke bli. Si med 100% sikkerhet, men hvis det er liksom den rasjonelle, så pleier det å være Gran i denne filmen. Ja, og det er kanskje et poeng at han vil være igjen, fordi senere sniker han seg ut av hytta alene. Ja, det er sant. Og hvorfor sniker han seg egentlig ut? Er det han som driver serien gjennom vinduet fra utsiden? Ja, for han sniker seg ut, og så ser han liksom inn i hytta, og så ser han Bernhard og Bugge snakker, eller de spiller sjakk. Ja, riktig det. Husker ikke helt hva de snakket om akkurat der. Men nei, hvorfor i all verden gjorde han det? Var det for å sørge for at de var opptatt sånn at han kunne snike seg gårde? Jeg tror bare det. Ja, altså at han ser inn, ja. At det var bare for å være sikker på at de ikke følger han, og at ja. De er der, og så kan han stikke til kjerne. Snike seg opp. Ja. Men jeg trodde jo dette var fordi at ja, nå er vi jo, begynner vi å nærme oss den 23. Men det var jo ikke den 23. august enda. Nei. Så hvorfor er egentlig han ute og... For det virker ikke som at dette her er liksom en dragning, at han gjør det ubevisst. Nei, han virker å gå selv, ja. Kan det være at Gran har fått et nyss om Bjørn? Kan Gran ha lest samme dokument? Det kan godt hende. Og at han tror at Bjørn eksisterer et eller annet sted, ikke er tatt selvmord, og at han går for å ta livet av ham eller noe, leter etter ham, prøver å finne ham. Kanskje. Det jeg føler jeg er litt søkt. Men, ja, vi klipper jo inn til Bernhard og Bugge, og de snakker jo som løst og fast, og de spiller jo sjakkpartiet ferdig, og så sier vel Bernhard et eller annet som får Bugge til å komme på en eller annen sånn aha-opplevelse. Ja. Altså, sånn der, hvorfor har jeg ikke tenkt på det før om Harald Gran? Og hva er det han har oppdaget? Det skjønner jeg ikke. Nei, det er jeg litt usikker på. Men de bestemmer seg i hvert fall for å følge etter Harald. Som da betyr at da må de vite at Harald har gått? Ja, for Bernhard, han vil jo inn og legge seg, og så... Nei. Bugge, han får en sånn der aha-opplevelse, at, åja, men jeg har jo ikke tenkt på det før om Harald Gran. Og så går han inn og sjekker for å spørre om Gran, og så oppdager han, åja, men han er jo borte. Og så tenker han, åja, men da må han ha stukket av til kjerne. Det er sånn jeg tolket scenen i hvert fall. Han sa at jeg ikke har tenkt på det, for en idiot jeg har vært, sa Bugge. Ja. Hva var det han hadde tenkt? Nettopp. Skal vi se, vent litt, skal vi se om jeg finner ut av det. Jeg så den scenen flere ganger. Han Bugge har kommet opp med at han går sine egne veier. Ja, altså at Bugge er på spor, nei, at Harald er på sporet etter et eller annet. Kanskje det er det der med trebein og høyre og venstre side.
Men det kommer ikke... Hva er det Gran vet? Altså, Bugge forklarer siden i på slutten er at ja, men Gran, han skjønte at det var bjørn i Vinnens saga, for det var de der sporene som var byttet om. Ja. Og dagboken og alt dette her. Men her, altså, det kommer ikke veldig godt fram. Hva er det egentlig... Fordi at det han sier er at de sjekker døra til Gran, og ser at Gran ikke er der, og så sier de, oi, nå haster det veldig, sier Bugge til Bernhard, nå må vi finne han. Ja. Og så stormer de ut. Hva er det Bugge har skjønt? Nei, fordi Bugge er jo på vei nå ned til kjernet her. Nei, ikke Bugge, sorry, men Gran er jo på vei til kjernet. Ja, og Bugge og Bernhard følger jo etter. Ja, men de er jo noe etter da, altså i tid. Ja, stemmer, stemmer. Fordi Harald, han prøver å lete etter et eller annet, eller ser et bjørn eller noen. Er, riktig, fordi Harald er faktisk nede ved kjernen og setter kjernen før Bugge og Bernhard er på vei ut av hytta. Mm. Ja. For det er en scene at de løper fra hytta der. Ja, ja. Han, altså Harald faller jo ut i kjernen. Ja, men Harald ser en knekt kvist. Ja, det er mye knekte kvister her i denne filmen. Ja, henger de sammen alle sammen? Det er nok fra samme person, ja. Ja, det vil jo jeg tro også. Og det er jo spørsmålet, hva er det som... Altså, at tar han det som et spor for at nå er han på vei til å finne bjørn? Ja, jeg tror det er det Harald har oppdaget, at han... Mm-hmm. Jo, det gir mening, fordi vi får et lite klipp av bjørn, hvor han sitter på huk inne i skogen, og at Harald Gran kommer veldig nærme. Ja. Så det er åpenbart at Harald, altså Gran, er på vei og leter etter bjørn. Men er ikke dette her noe som egentlig man har visst lenge, altså at det er bjørn? Ja, som man leter etter? Ja, at det er bjørn som driver og lusker rundt kjernet. Er ikke det noe som man egentlig har visst en stund da? Ja, men det er ikke sikkert de vet. Harald er, vet ikke. Men det kan godt være, Harald Gran vet jo at det er bjørn som lusker rundt, for jeg har fremdeles litt tro på den der teorien om at han har noe spesielt imot bjørn. Ja. At han prøver nå å finne bjørn alene, det er grunnen, tenker jeg, til at han går ned dit. Så ser vi bjørn litt grann der, når han driver og leter, og så ser vi at Harald Gran går akkurat til der bjørn sto, bare en sekunder før. Og så ser vi misdirection, hvor bjørn kaster en stein eller et eller annet greier ned i kjernet, og så snur Harald Gran seg den veien, så går han andre veien. Ja, men jeg synes ikke akkurat dette her med at Harald forsvinner, og Bugge og Bernhard oppdager liksom et eller annet om Harald, jeg synes ikke den er lagt opp så veldig bra. Nei. Jeg synes ikke spenningen er til å ta og føle på sånn som det kanskje burde ha vært. Fordi at de kommer ned til kjernet, Bernhard og Bugge, og når Bernhard og Bugge kommer ned til kjernet, så hører de liksom plaske. Ja. Jo, altså, det er jo virkelig... Altså. Da løper de jo, da sier de det gjelder livet, sier han med Bugge. Ja, men det er noe med det her at når vi som seer oppdager ting før karakterene gjør, så gir jo det på en måte en liksom bedre følelse når man ser filmen, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, at vi vet noen ting. Men altså, nå finner jo disse, de bruker til og med Harald Grans lommelykt til å lyse på Harald Gran i kjernet. Ja, for han har jo falt ut og ligger jo der og dupper. Ja, det er jo noe med den der spenning og suspense og sånn. Som for eksempel... Jo da, sånn sett er det jo spennende sånn sett. Vi som ser vet noe som karakterene ikke vet, da er det jo suspens. Altså, vi sitter der og bare tenker, la han ikke gå dit, eller et eller annet sånt noe, ikke sant? Ja, jeg bare tenker på det der at det hadde kanskje vært mer spennende og suspens hvis vi hadde visst det samme som Harald. Ja. Før de andre karakterene visste det. Og hva vet Harald, liksom? Ja, det vet jo ikke vi heller. Ja, jeg er for så vidt enig. Nei, fordi vi vet ikke med 100% sikkerhet hvorfor Harald gikk ned dit. Nei, ikke sant? Men at hvis vi kunne vært med på det kluet, liksom, ja. Det hadde vært litt mer virkningsfullt, synes jeg da. Men jeg tror kanskje at Harald har kommet på sporet av hva... At det egentlig er bjørn som driver og lusker rundt. Ja, og hva bjørn føler. Ja, det er nok sant. Men at det er en uhyggelig scene, akkurat det med det fjeset, at det lyser, det, altså, jeg synes det var
Ja, det skjønner jeg. Ganske så virkningsfullt, ja, altså. Ja, og en mørk kinosal 1958, du merker det, altså. Ja, jeg skulle gjerne ha likt og hørt hva folk liksom tenkte og følte da. Så. Ja, men det vet vi jo, for det har vi kanskje ikke snakket noe om. Dette var en film som ble veldig, veldig godt mottatt. Ja da, den ble jo veldig populær, men jeg tenkte liksom mer sånn personlig, hva følte faktisk en person som satt der og så dette her? Ja, akkurat denne scenen, det var nok en litt skremmende, tror jeg. Ja, ja. Men det blir neste dag, og da ser vi at politimannen, eller lensmannen, da, som det heter, han skriver en rapport. Ja, naturlig nok, det har jo en person her død. Ja, for de har jo da funnet, eller bært Harald Gran ned. Han er jo pakket inn i den her båren. Mm. Og Bugge og Bernhard forklarer jo det de har sett og opplevd. Og Bugge blir jo overrasket over at Jon Mørk har tilbudt seg å være med og bære like ned. Mm. Og den skjønner jeg ikke. Hvorfor er Bugge overrasket over det? Har du noe godt svar på det? Nei, det har jeg egentlig ikke. Kanskje Bugge tror at det er Mørk som har drept Harald? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror Bugge på dette tidspunktet er ganske klar over hva som foregår. Ja, han er jo egentlig det. Det er sant. Jeg tror heller ikke. Men Mørk er jo en ganske mystisk person, da. Ja. Altså, han forsvinner, han kommer, han går, og for han har jo vært borte nå, og så plutselig dukker han opp nå her til morgenen. Ja. Han har jo ikke vært med i forrige scenen. Men Lyn og Torden, jo, det var han. Ja, nei, jeg vet ikke. Han er i hvert fall en mystisk person. Ja, han er jo den mørke typen. Høy og mørk. Ja, høy og mørk. Det er liksom natten til den 23. Altså dette her spesielle natten som sangene grom. Nå er det jo det at lensmannen og de andre har jo forlatt hytta. Altså de bærer jo Harald Gran ned. Ja, til stasjonen, sikkert til Oslo. Ja, eller bygda, eller et eller annet. Ja. Og så er det jo Bernhard og Bugge, og Sonja og Lilian som er igjen i hytta. Ja, det stemmer. Bernhard skal vi ut og hente vann, er det ikke det? Jo, Bernhard han er ut og hente vann, og så plutselig begynner han å føle en sånn der dragning mot kjernet, og musikken ja. Begynner å stemme opp, og det er noen som beveger seg i skrenten bak han. Det skal jo ikke så mye til da, etter sånn som vi har lært å kjenne Bernhard, at han skal føle at det er noe rart. Nei. Det er helt åpenbart at Bernhard har en eller annen fornemmelse om et eller annet, altså en følelse som han har, og du kan se det i ansiktet hans også, hvordan han er, det er noe rar interesse der. Ja. Han går i grunn helt likt ned mot vannet som det Lilian gjorde også, armene rett ned, ja. Og liksom den stakkato-gangen rett frem. Det er jo kanskje det der at kjernet på en måte drar folk ned til vannet. Ja, så når han kommer til vannet, så har han liksom den litt sånn tomme følelsen i ansiktet og så videre. Ja, og så, ja. Og så ser vi ned på kjernet, og så stirrer han inn i kjernet, og han ser mer og mer i kjernet, og så er det virvelstrøm eller noen greier som foregår ja. Nede i kjernet der. Er det et hypnosetegn? Ja, det har jeg ikke tenkt over. Jeg tror det er liksom bare det at kjernet signaliserer tilbake eller prøver å vekke oppmerksomheten. Jeg vet ikke. Jeg tenkte at det var litt sånn hypnoseaktig. Og så hører han denne ugla eller fuglen eller hva, og så går det dras i den skrenten. Ja. Og da tenker jeg at der har bjørn vært og sett på. Ja, du tenker at liksom vann eller kjernet hypnotiserer folk med de der virvelene. Er det det du mente? Ja. Ja. Eller nei, det var ikke egentlig det jeg tenkte, men det jeg tenker at de i filmen har tenkt, at bjørn kan sitte på lang avstand og bruke kjernet til å hypnotisere meg, eller noe. Ah, sånn ja, at bjørn kontrollerer kjernet? Ja, litt. Ja, det er jo... Eller at det er Tore Gråvik som kontrollerer kjernet. Ja. Og at han har tatt kontroll over bjørn. Ja, ja. Eller omvendt. Ja, eller omvendt. Men poenget mitt er i hvert fall det at jeg tror at bjørn sitter ved det kjernet og ser at Bernhard går ned. Det tror jeg også. Og da tror jeg at om det så, det kan godt være at det er Bernhards hode som gjør at det ser ut som at det er sånn hypnosegreier i havannet. Det kan godt være.
Ja, ja. Antageligvis mest sannsynlig at det er fordi at nå har han snakket sammen med han Bugge og fått magi og hypnose og ting som han helt åpenbart ikke er veldig komfortabel med. Ja. Og at det har gått litt i hodet på han. Ja da. Og at det er grunnen til at han liksom nærmest, at han tror nesten at han blir hypnotisert når han går mot vannet. Mm, ja. Selv om han kanskje ikke blir det. Jeg tror det er en mer sannsynlig løsning på. Det er jo ikke tvil om at når man er på det stedet og hører i seg historiene og opplever disse her tingene, så at hjernen kan spille et puss da. Ja, det er det jeg tror skjer. Ja, men han kommer i hvert fall tilbake til hytta og ser Bugge og Sonja snakker litt hemmelighetsfullt med hverandre. Som om at de har avtalt noe, da, så er ikke Bernhard med på det. Han får i hvert fall ikke vite noen ting som vanlig. Nei, nei det er helt riktig det. Men hvorfor får ikke Bernhard vite noen ting? Altså, han er jo ikke... Nei, det der, hvorfor er sånn... Er vi det her med Sonja? Du sa at Sonja var så veldig hemmelighetsfull. Ja, altså Bugge og Sonja er... Ja, hvorfor skjønner jeg ingenting av? Fordi at det gir ingen mening. Men jeg tenker kanskje det at dette er bare det Sonja følte at nå spilte hun mannen sin et lite puss, altså. Altså, jeg skjønner jo hvorfor hun ikke forteller det de har avtalt. Ja, ja, for det er jo et spill. Det er jo et spill eller et opptrinn som Bugge og Sonja har funnet på, eller i hvert fall Bugge, da. Ja. Men sånn generelt sett, hvorfor vil ikke folk fortelle noe til Bernhard? Bernhard er den utenfor skruen, da. Ja. Det kan jo være at de ville vært litt... Altså, Bernhard er jo veldig nervøs type. Ja. Hvis jeg tenker på det her nå, så tenker jeg... Og når jeg også hørte på solfilmen og løsningen, så tenkte jeg også det her egentlig. At jeg tror at, at Bernhard ville satt en stopper for at Sonja kunne være med på dette. Ja, det tror jeg også hvis han visste for mye. Så derfor sier han ingenting. Og derfor vil han heller potensielt få Bernhard til å tro at de har et forhold eller noe. Altså, fordi at det er jo det man sitter med, i hvert fall i dag sitter vi og tenker at det er noe sånt. Bugge og Sonja? Ja, det som at Bernhard vil tro, fordi at de vil ikke si hva de har holdt på med, ikke sant? Altså, det har skjedd et eller annet litt sånn lugubert. Ja, altså Bernhard tar jo veldig lett på det, så det er, jeg tror ikke han mistenker Bugge for å Han har jo gjort det allerede tidligere. Ja, altså mot Lillian sånn sett, ja, ja. Så han kan jo tenke at denne Bugge, han er ikke god, ikke sant? Han er veldig opprømt over at Lillian og Bugge har hemmeligheter. Nei, han stoler vel kanskje på Sonja da. Ja, han gjør jo nok det. Og tenker at han får vel vite dette her på et tidspunkt hvis det var farlig. Bugge påstår at han har løst hele mysteriet. Ja. Med at Bjørn har forsvunnet, eller hva som egentlig har skjedd med Bjørn. Ja, riktig. Bjørn har vært sykelig besatt av sin egen søster. Ja. Og her begynner jo mange brikker å falle på plass, tenker jeg i hvert fall. Og dette her med at Bjørn og Tore på en måte identifiserer med hverandre, at det som har skjedd med Tore, altså at med hans sin søster, og for 100 år siden, er noe av den samme som har skjedd med Bjørn, da, eller det er i hvert fall det Bjørn frykter. At Lillian skal forsvinne, og Harald skal liksom ta Lillian fra Bjørn, da. For så vidt, altså her, den avslutningen her er egentlig ganske grei, fordi at den er veldig tydelig. Ja. Fordi at det som på en måte, vi har hele tiden forsøkt å bli lurt litt, ikke sant? Lurt inn i spenning, lurt inn, lurt inn, lurt inn. Vi har fått noen... Ja, vi har fått noen clues sånn underveis, og her begynner liksom ting å snøe seg litt sammen. Riktig. Og disse cluene som vi har fått, eller ledetrådene da, om du vil, som vi har fått underveis, noen av de har jo vært sånn dobbelt, altså som man kan vise to veier. Ja. Og det er jo først nå vi liksom, det er nå det løser seg, vet du. Ja. Og det er ganske behagelig for oss som ser på. Ja, det er jo det. Det er alltid en behagelig følelse å på en måte få svar og løsninger på ting. Men det her med de her drømmene og det brevet, altså, her får vi også vite at det var jo noe begge to hadde drømt, altså både Lillian og Bjørn. Ja, så at det er en eller annen form for kobling mellom disse to, det er jo helt åpenbart. I denne, og at denne koblingen, den kjenner Bugge til. Ja, og vi får også vite at Lillian er liksom Bugges pasient. Det var noe som ikke liksom kom... gått fram liksom før nå. Ja, det er riktig, og vi får jo vite at
Og siden det, at det var Lillians dokumenter også. Ja, stemmer. Og det er jo etter hvert bare Bernhard som ikke skjønner noen ting. Ja, og stadigvæk så skjønner ikke Bernhard noen ting. Nei. Etter at han har fått forklart alt mulig. Nei, men det kan jo ha noe med den personen Bernhard er. Ja. Å gjøre, tenker jeg, at han føler at han sitter nå midt oppe i en situasjon som er litt lei, og at det tar litt ekstra, at du trenger å høre ting to ganger da, for at det skal liksom gå inn på deg. Mm. Men nå begynner jo den her spesielle natten å nærme seg, og dette her lille spillet som Bugge og Sonja har avtalt da. Mm. Settes jo i gang, men dette er jo noe som Bernhard har ingen anelse om. Helt riktig, og det er jo det de har snakket om i denne situasjonen, hvor de ikke, Sonja ikke ville si hva som hadde skjedd. Ja, og så, ja. Ja, og da er det jo sånn at Bugge tar jo Bernhard med seg ut. Opp mot kjernen for å møte Tore Gråvik, da. Det er i hvert fall det Bugge sier, ja. I gåsetegn. Da legger de seg bak en skrent eller en liten forhøyning i landskapet. Ja. Og så ser Bernhard og Bugge en kvinneskikkelse. Ja. Som går mot vannet. Ikke sant? Akkurat som det har skjedd tidligere. Ja. Akkurat på samme måte som Lillian hadde gjort tidligere. Og dette her er jo for å lokke frem, altså det er i hvert fall planen til Bugge da, det er jo for å lokke frem Tore Gråvik eller Bjørn da. Ja. Som det er i dette tilfellet her. Riktig. Og da er det jo kjempeviktig for Bugge at Bernhard ikke løper opp og skal redde denne dama. Ja, det er jo helt riktig. Så han ber Bernhard holde seg nede, og Bernhard skjønner jo ingenting. Ja, for hun faller jo ut i kjernen og forsvinner og svømmer jo et eller annet sted. Ja. Og akkurat den der scenen, jeg synes den... Også er litt sånn uhyggelig, sånn måten hun liksom faller ut i vannet. Altså, ja, så bare forsvinner hun. Ja, ikke sant? Helt sånn der, som om at hun ikke har kontroll på det hun egentlig gjør. Altså hun går liksom sakte mot, og så liksom bare sakte. Altså det er ganske uhyggelig stemning, altså. Ja, og det er jo ikke sikkert at du, når du sitter der, at du har knekt koden, at dette her er, at dette her ikke er staged. Nei, og jeg skjønte ikke at det var Sonja. Nei, ikke jeg heller. Kort etterpå så dukker jo da opp en skikkelse. Ja, en mannsskikkelse der, som går imot der da denne damen hoppet ut, eller falt ut. Ja, for han vil jo da, jeg antar at han vil liksom prøve å følge etter. Ja, men han stabber jo bortover og går sakte og rart. Og. Ja, ja, ja. Og til slutt så kaster han vel seg ut i vannet, før de andre rekker å ta han. Bjørn Werner, sier de Henke Kolstad i hvert fall. Ja, han ser i hvert fall at det er Bjørn. Et ja. Kort øyeblikk, og så... Men stikker ikke Bjørn av innover i skogen? Nei, for vi hører plask. Han kaster seg ut i vannet før de rekker å ta han. Altså, han forsvinner liksom litt inn i skogen, og så tror jeg de hører et plask. Det kan godt hende at han egentlig bare lurer dem. Ja, riktig. Han ler masse, og så hører vi et plask. Ja. Så det dit... at han ler... De tror jo at han har kastet seg ut i kjernen og liksom, ja. Nå er det slutt, nå er Bjørn skråstrekk Tore over og ut. Ja. Og nå kommer jeg på noe interessant, okay. Sånn i lys av det som vi kommer til akkurat etterpå nå, det er jo at kanskje Bjørn egentlig bare har lurt dem. Ja. Og at han egentlig ikke liksom har druknet og forsvunnet, men... egentlig lever og gjennomstår og er et gjennomfeid enda, eller jeg vet ikke om det er et gjennomfeid, altså, men for du har jo den der i fjerde og på slutten av filmen. Ja. Jeg tenker at det er reelt. Hvorfor i verden skulle han le så fælt før han hoppet i vannet? Ja, nettopp. Er det for å vise at han er mentalt ustabil og tar sitt eget selvmord? Ja. Jeg vet ikke. Men de går nå i hvert fall tilbake til hytta. Ja, og de tenker at nå er alt over og ut. Ja, møter lensmann. Ja, og da er det jo da Sonja kommer inn, ikke sant, med vått hår, og så skjønner han jo at dette her var jo et... Ja, at Lillian har ligget og sovet på rommet enda, og ja. Sonja kommer med vått hår, og da forstår... Og han får fortalt at dette her staget vi. Ja. Vi satte det opp.
Men her er jo et lite poeng. Hvis Bjørn og Lilian har liksom den her nære forbindelsen, da, sånn telepatiske forbindelse, ville ikke han ha skjønt at det ikke var Lilian som var ved kjernet? Ja. Kan det være at han ikke... Det burde han skjønt. Men er det sånn at grunnen til at disse kjenner, at de føler at de har den telepatiske forbindelsen, er fordi at de begge to har vært og snakket med samme psykolog? Nei, det tror jeg ikke, for jeg tror de har hatt den hele livet, eller i hvert fall store deler av livet. Ja, riktig. Nei, du, det der vet jeg ikke, men det er mulig at den ikke er så kraftig, denne da. Hva var det jeg skulle si? Jo. Vi sitter alle der inne og snakker sammen og forklarer hvordan ting går. Ja, og her får vi den, liksom, den store oppklaringen, da. Altså forklaringen på alt som har skjedd. Hvordan henger dette her egentlig sammen? Bjørn er jo besatt av Lilian og identifiserer seg med Tore Gråvik, fordi han har vært der oppe på hytta og så har lest disse dagbøkene og føler at det som har skjedd med Tore Gråvik er jo liksom noe av det samme som kan skje og vil skje med Bjørn, han selv og Lilian. For ja, de har jo da en veldig nær tilknytning til hverandre, og Bjørn er jo besatt av Lilian, altså han vil jo nærmest ha et forhold med Lilian. Ja, det virker som at dette er noe seksuelle greier. Ja, og dette her peker jo litt tilbake, eller nei, det gjør du ikke. Jo, dette her er jo kanskje litt av forklaring med hvorfor Harald ikke likte Bjørn. Kanskje han visste og begynte å ane hva Bjørn egentlig var, eller hva han egentlig var interessert i. Ja, og det er det jeg sitter og tenker. Så når Harald sier at Bjørn hadde visse egenskaper, altså at han var kapabel til å være truende eller gjøre noe skade, det er jo bare spekulasjoner, men... Så var det noe med alle disse navnene? Bjørn betydde noe, Gran betydde noe, Lilian, og så videre. Lilian, ikke sant? Lilian er jo disse liljene. Ja. Gran var jo da, det er jo navnet på tre. Ja, den stubben. Stubben, ja. Og Bjørn er jo den som reddet Lilian. Eller skulle vært for å redde Lilian. Skulle, riktig. Ja. Så det er jo noen symbolske referanser her da, til de drømmene som Lilian og Bjørn har hatt. Ja. Og så avslutter filmen ganske brått, hvor han Bernhard sitter med den der kråkefjæren. Ja. Litt sånn han, det er nesten som han ikke helt skjønner at han sitter med den selv. Og så plutselig så oppdager han den, og så, ja, og så begynner han å se. Hvor kom den fra? Ja, hvor kom den fra? Og så er det jo mørkt, og så er filmen ferdig. Ja, så hvor kom den fjæra fra? Ja, det er jo et godt spørsmål. Altså, er det noe Bjørn har lagt og plantet der? Er Bjørn kråka? Er dette grunnen til at Bjørn brøt seg inn tidligere? Altså, ved det med lyn og sånn? Ja. La han da igjen en fjær som han, den bare ikke oppdaget før da? Det kan gå til henne. Jeg aner ikke. Jeg kan ikke skjønne, for den fjæra må jo havne der på et sted. Eller tror du regissøren, vår gode venn Kåre Bergstrøm her, har sittet og tenkt, la oss legge inn en fjær i slutten for gøy? Ja, altså, nå har ikke jeg lest boken, så jeg vet ikke helt hva boken legger opp til. Ja, jeg tror kanskje nøkkelen er der. Ja, men jeg tolker det på den måten at her har Bugge, altså psykologdetektiven, har liksom kommet med den store forklaringen og løst hele gåten, og så er det liksom ikke noe mer mysterier rundt det. Det er en logisk forklaring og rasjonell forklaring på det som har skjedd der. Og som en ekstra tvist skal få oss til å tenke, åja, kanskje det er noe der ute ved det kjernet likevel. Fordi den her kråken blir jo koblet til den her enbeina Tore Gråvik. Og så har vi den fjern på slutten, ikke sant? Og så er jo liksom dette går litt i ring da. Nå tror ikke jeg at det er slik som jeg sier nå, men det kunne jo være at Tore Gråvik gjør seg om til en kråke. Eller Bjørn gjør seg om til en kråke. Jeg tenkte også det at det kunne vært noe sånt, at kråken var Tore. Ja. Om Bjørn er det, for han er jo en skikkelse av kjøtt og blod. Altså,
Ja da, ja da. I hvert fall nå. Det kan jo godt hende at han kastet seg ut i kjernen, og så døde han, og så kanskje han oppstår som et gjenferd. Det... Men det er jo helt åpenbart at vi sitter jo igjen med litt grann spørsmål her, og den fjæra gjør jo det. At, ja, at ja. Her har vi noen spørsmål som, er, som vi liksom gjerne skulle hatt svar på. Da. Ja. Men ellers så sitter vi jo igjen egentlig med svar på det meste. Ja. Når filmen er slutt, og det er jo veldig bra. Nå er jo filmen ferdig, altså... Har du noen sånne sluttanker sånn, før vi liksom runder av? Om filmen som helhet, tenker du? Ja, ja som helhet. Ja. Dette her er, synes jeg var en veldig interessant film og veldig spennende film, egentlig. Mm. Og det skal litt til for filmer som er litt eldre, som på en måte... Altså, filmmediet har jo fått en helt annen tempo i dag enn det den hadde før. Ja. Men likevel, dette er en film som holder i deg, altså. Jeg må si at jeg syntes den var strålende. Mm. Jeg likte den kjempegodt. Ble du skremt? Ja, det er det da. Jeg tenker at dette ikke er så mye en skrekkfilm, altså. Det var kanskje skrekkfilm i 1958, men jeg tror ikke det er like mye skrekkfilm i dag. Det er mer en thriller, psykologisk thriller. Ja. Jeg koste meg masse. Jeg hører så på den. Ja. Og jeg vet at vi pleier å anbefale, eventuelt ikke anbefale filmer. Og denne her, så lenge du takler å se svart-hvit film, så anbefaler jeg å se denne filmen. Det er strålende. Ja. Altså, jeg skal innrømme at jeg ble ikke direkte skremt, men jeg synes det var scener som var effektfulle, og det var ganske mye uhygge sånn, med musikken og scenene sånn, underveis. Det var kanskje mer virkemidlene enn selve historien som skremte meg, da. Eller som jeg synes var uhyggelig. Og musikken det, synes jeg ja. Det når vi ser på gamle filmer så må vi sette oss inn i den tiden de filmene kom fra og da må vi glemme at vi har sett like filmer som er produsert etter 1958 ja da og det er litt vanskelig å gjøre og gjøre i hvert fall helt reelt og da blir det ofte litt sånn at ja, enten var det bra eller så var det ikke så bra men jeg er helt enig i det der når du tenker musikken sammen og alt det der så skapte det en spesiell stemning altså jeg tommel opp. Og spesielt det der med, som vi snakket om i sted med det kjernet, og liksom at det var mye lysere, altså at det var filmet på dagtid sannsynligvis. Altså jeg synes bare det gjorde at det var liksom enda mer unaturlig og rart, liksom. Og det bare liksom gjorde det enda mer uhyggelig, da. Ja. Og jeg sitter jo liksom og tenker liksom, hvordan var det å se det her i 1958 med det de på en måte visste der og da? Jeg tenker det må være fantastisk. Jeg også. Jeg tenker liksom, dette her er jo kanskje ikke noe som har vært laget på den måten før. Nei. Det var en kåring forresten var det i VG eller Dagblad eller noe sånt, hvor de hadde gjort et intervju med 101 filmskapere og kritikere i Norge. De skulle rangere de beste filmene som var laget, og dette var det 97 eller 98, de bestemte dette, 1997-1998. Da mener jeg å huske at denne filmen ble rangert som fjerde beste norske filmen. Ja, det stemmer. Bak Flåklypa Grand Prix. Ja, den står ganske høyt oppe sånn, på lista av anmeldere. Men jeg føler ikke at dette her er liksom en skrekkfilm, men det er mer en sånn krimfortelling, mysterie, sånn, hvor det er en autoritær, intellektuell person som samler gruppen til sist og oppklarer hele mysteriet, akkurat som Poirot, ikke sant? Ja, altså det er jo det her er. Altså leser du en krimbok, så får du den filmen her. Det er en krimbok. En krimfilm. Ja, det er en krimfilm. Hvor er sjangeren krimfilm? Og så er det jo også, hvis man ser litt sånn på boken da, altså bokens tema, altså det med psykoanalyse var jo veldig mye i tiden den gang, og det er jo et emne som blir tatt opp ganske mye i flere samtaler. Og det er jo litt interessant at André Bjerke liksom bruker liksom dette liksom for å forsvare psykoanalysen litt gjennom filmen. André Bjerkes egen datter har jo uttalt seg at boken også kan være en kritikk mot nazismen. Altså måten jeg skrev på er på en måte sløret litt til, slik at ikke tyskerne forstår at det var det egentlig handlet om. Altså kjerne er liksom symbol på fortvilelsen som oppstod under Norge under okkupasjonen.
Mens Liljen er jo et bilde på Norge selv, altså det er liksom hvit og ren kjole. Og broren, altså Bjørn, er jo da mer, kan liksom minne om Hitler og nazismen i seg selv, da. Altså de der som trenger seg litt på Liljen, eller på ja, kjernen, sånn sett. Da. Så det er jo noe hun har uttalt seg ut om boken, da. Så hva synes du når du skal, hvis du skal... Jeg synes jo... Er dette en anbefaling? Jeg synes jo dette her absolutt er en film som er anbefalt å se. Det er kanskje ikke sånn som passer til alle. Altså, er du ute etter å se en film som du blir veldig skremt av, så er det kanskje ikke filmen jeg vil anbefale, men som en filmhistorisk verk. Den har noe med seg, og så spesielt det der med at det er sort-hvit, og hvis du synes det er spennende, så synes jeg absolutt dette her er en film som du bør få med deg. Så vil du gi den en karakter? Jeg tenker at jeg vil gi den her en karakter 8. Det var jo dårlig gjort, for det hadde jeg tenkt å gjøre også. Jeg tenkte jeg skulle slå litt på stortrommet. Jeg føler jeg har vært litt negativ på de forrige filmene. Dette her mener jeg rett og slett var en knallfilm. Ikke tenk at du skal se en krim. Nei, ikke tenk at du skal se en skrekkfilm. Tenk at du ser en krimfilm. Nettopp. En annen ting. Typisk norsk. Var det noen typiske norske ting du oppdaget i filmen? At dette er en klassisk norsk fortelling, er det ikke det? Sånn egentlig, at det er liksom hyttetur og... I hvert fall i dagens norske fortelling, at du reiser på hytta fordi du skal trekke deg litt sammen, være på en liksom heisatur eller ha det litt gøy, eller et eller annet sånt nå. Og ellers så har du jo den der litt naive nordmannen i Bernhard, da, som jeg føler er litt sånn typisk norsk. Ja. Jeg tenkte litt på disse her klærne, altså disse turjakkene, ikke sant, som han der... Ja, han rakket til politimannen. Ja, ikke sant, altså når jeg så den, så ja, men det er så typisk norsk, at du får det ikke sånn mer norsk. Det er jo, alle bruker jo det som turklær om dagen, eller, det er jo litt mot igjen, er det ikke det? Det har aldri gått av moten, jeg vet ikke. Jeg tror egentlig ikke det har gått av moten noen gang, men det å gå med anorakk, og det er klart det, gå på skogstur og komme på skogen og være ved et tjern, og det å liksom mystikken, troll og sånt noe, det er jo litt typisk norsk. Ja, jeg er helt enig. Vi pleier å ta med noen anmeldelser fra IMDb, og jeg har funnet et par stykker som er verdt å få med. Det er så da Lynn KR, eller Lynn-KR, som skriver følgende. The Dødes Tjern is considered to be a Norwegian classic. The story in itself is quite good, but as usual to anyone not Norwegian, it is an amateur attempt at filmmaking. Norwegians do not have film actors, only theater actors. Something that is obvious when watching this film. The dialogue is spoken in a way no Norwegian would speak. I love to see this film remade today by an American studio. It could be a box office success. Personen gir da en karakter 4 av 10. Halvfan derimot er mer positiv til De døde kjern, og han skriver, Don't let the previous poster scare you away from seeing this film. It has a very good cast made of seasoned Norwegian actors, including the writer himself, André Bjerke. And the plot is very good acted out. This film, made in creepy black and white, has some outstanding scenes that made me, at least, really very uneasy. I think it's still, even by today's standard, a very high entertainment value, just as it had about 50 years ago. No CGI effects here, just good, solid acting. Han har da gitt karakter 9 av 10, og det er nesten som jeg skulle ha skrevet den selv. Nei, men da... begynner vi egentlig bare å nærme oss slutten, og ja, du har vel en film du har valgt ut, Robert? Ja, og den har jeg gledet meg med å dele i lang, lang tid. Ja. Fordi vi skal faktisk til enda litt lenger tilbake i tid. Oi, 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 oi. Til 1949. Ok. Yes, og det er jo da faktisk Kåre Bergstrøm som er liksom ansvarlig for bildene i denne filmen.
Ja. Den er sett fotograf, og den er regissert av den første kvinnelige regissøren i Norge. Ja. Og dette er hennes debutfilm. Og denne filmen heter Døden er et kjærtegn. Ja, så er det også noe krimaktig greier? Dette er film noir. Film noir. Og her så er det mye å ta tak i, da denne ble skikkelig hogget på grunn av at den er jo litt seksuell. Ok. Den har litt erotiske skildringer. Det var det ikke veldig mange som var glad for i 1949. Nei. Men den har stått frem som en strålende film. Dessuten så er det noen scener der som er udødelige. Så det er bare å kose seg, Lars, hvis du ikke har sett den før. Den har jeg ikke sett, så ja, så vi beveger oss enda lenger tilbake inn i tid. Altså til... Rett inn i filmen og åren. Rett inn i filmen og åren. 1949, altså Døden er et kjæretegn, var det den het? Ja, Døden er et kjæretegn. Strålende, altså. Kul filmplakat er det også. Ja, men da er det jo egentlig bare kommet til veis ende, og så vil jeg bare minne om at ny episode kommer ut siste søndag i hver måned. Hva synes du om filmen? Si din mening på vår Facebook-side. Du finner oss hvis du søker oss på Norsk Film Er, og du kan like oss og dele med de andre. Da hjelper det oss å gjøre podcasten vår kjent. Vi har også en hjemmeside, norskfilmer.no. Der kan du lytte til alle våre episoder, og dessuten også lytte oss på Spotify, Apple og Google. Og det er jo bare å si ha det bra og godt nytt år. Ha det bra. Godt nytt år. Så jeg vet ikke, kanskje meningen var å prøve å ta livet av Gran. Ja. Nå ringer det her. Jeg jobber. Det er så typisk at hver gang jeg har podcast, så ringer det noen.